Vi er samlet i lystig lag, ikke for fru Svensen, men Radio Nordre Media. Det mange timer podcast. At det for lengst har gått over grensen, at det er så mange timer podcast at det for lengst har gått over grensen. Igjennom disse episodene har vi fått høre hva Simen vil gjøre med Leander oppe på hemsen. Er du glad i spillsnakk, så har vi timevis av prating om spill. Vi er kommet helt til episode 300. Men 300 episoder hadde aldri gått uten mine fantastiske medverter. Han ene her skulle egentlig bare være med på et Minecraft-prosjekt, men lite visste han hva han egentlig sa ja til. All mondiaren og all kunnskapen om spill og Harry Potter ble et passende element inn i podcasten. Øystein Sørheim! Hallo! Han ikke så farlig som han høres ut. Jeg sikker på at Leander aldri har vært utsatt for noe uheldig. I podcasten har han hatt en sterk stemme til formingen av det podcasten i dag. Vi har hørt han ranta om spill, kjendiser og Sindre Møllerhaug. Han har aldri vært redd for å si sin mening, han har klare visjoner på hvordan han vil at podcasten skal være. Han som en rus som man ikke vil slutte med. Hva vel bedre enn en kveld med Dumle, en kald cola og Simen Folkvord? Hjertelig! God kveld! Velkommen til Radio Nordre Media! Wow! Yes, mens noen tar en kjapp inn i sofaen, så har vi 300 kjappe! Det var da navnet på dagens sending, 300 kjappe, hvis dere ikke... Du har jobbet litt med den infoen der. Det var en episode 300 verdig, det der. Ja, jeg tenkte, ja. Nå må jeg bare... Så det tok jeg og skrev mens jeg streamet Arendalsuka. Ah, fantastisk. Yes. Du har jo truffet noen gode venner av deg også, du har jo vært på truffet Nærdalsdag og... Ja, jeg kan jo gå litt mer inn på dette her, siden nå har vi jo en spalte som heter Hva skjer? Og etter det har vært lange perioder uten at vi har fått snakke om ting som ikke har vært i spesialer og sånt, så har vi mye på hjertet. Så jeg kan jo starte da med at jeg var på Arendalsuka og hadde da en 60 timers arbeidsuke, siden jeg tok og streamet fra UiA-teltet. Og så når jeg allerede var på Arendalsuka, så fikk jeg med meg at Nerdelandslaget, de skal jo ha en stand eller en greie på Arendalsuka. Kan jo bare ta og poppe innom der og si hei. Sebastian, han husker meg han, så det var jo koselig. Han gjorde det? Konge. Ja. Ja, det er jo, men jeg må si det at det er liksom sånn, når jeg tenker Arendalsuka, så tenker jeg liksom så mye maktpersoner, og ja, skal vi kalle det litt sånn leirskole for norsk media. Så liksom, jeg hadde ikke sett for meg at Nerdelandslaget skulle ha en stand der. Det er ganske langt unna det typiske Nerdelandslagstedet, så at du kan liksom treffe dine helter der, det er jo dødskult, og at Seb husker deg tillegg, det er jo kjempepuss. Yes, og Andreas husker meg jo, men jeg visste at han skulle huske meg, på grunn av at vi har snakket en del opp igjennom. Og jeg tror han ble dritlei av meg når jeg var artistkontakten den. Så da liksom, da var det nesten bare dumt å huske meg. Men, det er jo ikke bare det at de hadde et, det var jo basically et leishow dette her. Det var ikke så langt under sånn som de hadde når de var i Kristiansand. Så det var som en podcast, bare at han ikke ble tatt opp. Så de hadde liksom hype spalter, som er en sånn eksklusiv live spalter, der man hyper seg over spilltrailere. Og så tok... Hørte det som en spalte til mitt hjerte. Ja, så hadde de jo diverse konkurranser, der den typiske lydplanken hadde de jo. Og så hadde de Kojima-koden. Så dårlig på lydplanken. Jeg er så dårlig der. Ja, det... Jeg tar noen av det, og det er veldig fornøyende. Og de ble det Simen å få høre.
Altså nå har de begynt med, nå har de kommet tilbake til bit for bit da, på Neidalslaget. Ja. Og når det er trepoengsoppgaver, altså for meg, det kan være hva som helst i hele verden på trepoeng. Altså så... Det var en jeg tok liksom på trepoeng, som jeg var så sykt fornøyd med at jeg tok. Så det var liksom bare sånn... Jeg husker ikke hva det var, om det var Jackbox eller hva. Det var en av de som jeg har spilt en del i alle fall da. Det er veldig irriterende når du garantert hører hva det er, men så husker du ikke hva det er. Yes. Jeg har skjedd det for ofte. At jeg bare, jeg har hørt det, sånn tror jeg ikke, men hvor er det fra? Og så tok jeg jo og fikk være med på en av konkurransene selv. Og det var, ja, det var jo høydepunktet da. Ja, denne her... Og så vant det merch fra liksom en av mine favorittspilserier. Ja, siden jeg fikk da være med på 20 quest steps, som er deres variant av 20 spørsmål. Og da tok jeg Ratchet & Clank Rift Apart på spørsmål nummer 7. Og jeg var på lag med Ida. Og det var liksom at... Alt under 10 er jo kjempebra, synes jeg. Sebastian og lagkammeratene hans, de var liksom... De tippet Crash Bandicoot, men jeg tenkte hele tiden Ratchet & Clank. Og de hørte jo at jeg sa Ratchet & Clank, men de tippet sånn, ja, Crash Bandicoot, tok de og tippet, og så... og da tenkte jeg Ratchet & Clank, og så klarte de ikke å komme på navnet. Så de fikk ikke til etter navnet der, på en måte. Og da var det liksom bare, jeg holdt på å sprekke og bare, la meg for seg, og så bare, Rift Apart. Men var du sikker på at det var Rift Apart, og ikke et av de gamle? Jeg hadde det på følelsen, og samtidig så var et av spørsmålene at det var nyere enn så og så. Ja, okay, det var det greit. Hvis du visste at det var sånn cirka PS5-spill, så var det jo rimelig greit da. Ja. Vi har jo så mye rare navn. Ja, det var i alle fall etter 2010 hadde jeg funnet av. Så det liksom... Ja. Da fikk jeg veldig... Ja, det er jo fortsatt noen alternativer. Ja. Og da er det vel bare tre spill det kan være, og sannsynligheten for at det var liksom... Det fra 2013 var jo liten da. Jep. Ja. Så... Og det var jo gøy å være på lag med Ida når jeg har fått møtt hun også. Så... Ja, det er jo kjekt å ha fått møtt de fleste i laget. Hvem er det jeg ikke har fått møtt i laget? Er det kun Hasse? Stian? Hasse har jeg møtt, for han Hasse. Var en av de som jeg var artistkontakt for når de var i Kristiansand. Ja, da er det vel bare Camelicious og Stian da. Ja, og... Eller Camilla har jeg jo... Hun var jo med på den andre landslag greia. For hun er jo manageren dem. Da trekker jeg tilbake, da trekker jeg det tilbake. Det er bare Stian. Ja, de har jo gått ut på, de har gått ut på Facebook og sagt at Camelicious er en del av laget, så da må vi kalle henne for det. Ja. Så... Jeg synes det er så jævlig bra at du kaller noen der. Camelicious, jeg synes det er liv hver gang jeg tenker på det. Mm. Men det jeg fikk da, det var et sånt bærenett med Horizon på. Og så i tillegg så fikk jeg... Eiløy! Og så fikk jeg en Horizon skrivebok. Da vet du hva du må spille next. Yes. Og Nerdlandslaget prater om nettopp det spillet der på ukas episode, da vet du det. Videre, jeg har gjort mere ting, vet du. Jeg kan bare nevne fort i forbifarten at jeg har begynt å rewatche en serie som heter Superstore. Jeg trenger ikke å gå så veldig langt inn på den. Netflix, eller? Ja, det er på Netflix. Og så tok jeg for første gang i mitt liv og vant en sånn gedigen greie. Så det var en 2 kilos godt og blandet bag. Oi. Fra dyreparken, så det er jo nice. Første gang jeg har liksom vunnet noe stort. Jeg skulle ønske eller at det var en stor sjokoladeplata eller noe sånt. Hvordan fikk du dette da? Med mye lobbyvirksomhet og sånt. Siden det var da konkurranse mellom alle avdelingene i dyreparken. Ja. Og da fikk jeg avdelingen mitt å vinne. Jeg får veldig stor konkurranseinstinkt til tider, så det er liksom...
Da gjør jeg mitt. Det er det du skulle gjort, da. Nei, jeg var jo veldig glad i godt og mat i barndommen, jeg, så det er ikke godt å tatt imot to kilo med det, jeg. Yes. Jeg kommer til å bruke evigheter på å spise det opp. Jeg har liksom spist to poser av 12-13 poser, eller hva er det? Den halve delen... periode... Halve periode jeg alltid skjøtte godt og blandet når jeg var på kino. Ja. Og... grunnen til at jeg fikk en veldig lang arbeidsuke var fordi studiestart og Arendalsuke var i samme, så jeg tok jo først å filme i Kristiansand. Måtte dra med kamera til Grimstad, pakka det opp der, filma det igjen, og dette var filming på storskjerm og alt mulig sånt også, så da kunne man, da måtte man være på, måtte man ikke dreit seg ut foran alle som satt der. Og så var det egentlig bare videre, så da lot jeg utstyret ligge igjen, så tok de andre det med seg til Kristiansand, og jeg dro videre til Arendal for å ta over streaminga i Arendalsuka. Så den dagen så startet jeg på jobb klokka 7 og var hjemme 12:30 på natta. Og på den bussturen så skjedde det også en del ting. Oi. Fordi da var det noe som slåss i Arendal sentrum. Oi, så tok vi inn på bussen som jeg satt på. Og så tok vi og kjørte en liten stund sånn til Hisøy. De som er lokalkjent, de skjønner hvor dette her er. Mens de som ikke er lokalkjent. Ja, nå vet dere østlendinger hvordan vi har det. rett og slett. Men da ble vi stoppet av politiet, og så ble de tatt av bussen. Så kjørte vi litt videre, og så begynte det å lukte svidd, og da var det en eller annen bilulykke rett bak oss. Ja, ikke sant? Typisk. Så den bussen der var jo egentlig veldig bak skjema, men de klarte å hente seg inn sykt mye, og jeg skjønner ikke hvordan det kan. Ja. Og så i tillegg da, siden dyreparken, det er jo bare sesongjobb. Og da tok jeg, men heldigvis da, så fikk jeg en deltidsjobb, som at jeg jobber annenhver lørdag og annenhver tirsdagskveld på Coop Prix. Ja, det er bra. Jeg fikk bakoversveis på intervjuet, for det var 260 søkere. Oi. Og 9 til intervju. Og det var 2 stillinger. Ja. Så det var bare, holy! Plutselig så følte jeg liksom at det å få jobb i dyreparken bare var blåbær. Det liksom, det var litt, når man skulle ta og sammenligne de to. Og han andre som fikk jobb, han var også fra dyreparken. Han hadde leveret varene i dyreparken. Så han hadde jo sett veldig jevnt gjennom hele sommeren. Så det var veldig komisk. Og ja, det var litt spesielt. Rett etter, vi har hatt noen få skift, og så plutselig en dag, så jeg tok et ekstra skift, og så han jeg skulle jobbe med, han hadde blitt syk. Så da, og da endte jeg opp med at vi to nye var alene på et kveldsskift. Så liksom, det var liksom knoll og tått som skulle stenge. Så det var bare sånn, ja, hvordan gjør vi dette her? Men vi lærte jo sykt mye på dette her. Det var helt for jævlig, men det gikk fint. Ja. Nice. Så da kan vi jo gå videre til Gleiteboy. Hva er det som skjer hos deg? Nå har det vært en lang sommer, da. Så da har vi fått... Ja, det har jo vært lang sommer, så det har jo vært etere, og etter det så har jeg jo fått... Jeg har fått game litt, da. Det er jo det jeg liker å gjøre. Fatt opp å si. Ja, det er rart, da. At når man har egne podcaster om etere, så liker man game. Det er rart, da. Yes. Takk til Lunga forresten for gratulasjonen på 300 episoder. Ja, det er kos. Jeg trodde du likte å se på etere på grunn av at du likte å se på folk som snakket. Du bare brydde deg ikke egentlig hva de snakket om. Nei, ikke sant. Nå er det jo, fra etere så er det Gamescom denne uka her, så nå, Øystein har jo anbefalt gårsdagens stream, så da må vi jo sjekke ut det. Mye kult.
Jeg tror jeg må sjekke ut det. Når du sier at det er verdt det, så tror jeg må se det. Jeg har ikke tatt å sjekke det enda. Det viktigste var å sjekke ut Hogwarts-legget-traileren. Ja. Det kommer til veldig tilbake. Ok, vi starter med... Vi kommer tilbake til det. Vi starter med et spørsmål som jeg har til dere. Når var forrige gang dere spiste gelé? Det husker jeg ikke. En gang i fjor, kanskje? Mathias? Ikke så klar, ikke det. Veldig, veldig lenge siden. Det er nok noen år siden. Ja, for det er litt sånn... Det er litt sånn når man hjernen tenker på mye rart, liksom. Plutselig så bare kommer jeg til å tenke på gelé. Det har jeg ikke spist siden jeg var barn. Så det har jeg ikke spist på 17-18 år. Og så begynte jeg å lure på det. Er det noe voksne spiser? Finnes det voksne mennesker som spiser gelé? På jevnlig basis, liksom? Nei. Jeg spiser heller sjokoladepudding. Det er bedre. Jeg synes ikke gelé smaker godt. Ja, nei, det er så rart på det synes. Det er jævlig rart konsistens. Men så tenker jeg på at liksom, en typisk barneting er jo is. Jeg har ikke sluttet å spise is. Så jeg synes det er litt rart at jeg bare sluttet å spise det. Men, forskjellen er at men det er sånn, det er jo det ting man spiser i barndommen som man egentlig klarer seg uten, tenker jeg. Og gelé er en sånn type ting. Som det er sånn, det er jo litt gøy å spise det, men det er kanskje veldig, som, det er veldig barnevennlig med alle de fargene, og det er jo det som handler om mora med gelé. At, ja, og så er det jo de forskjellige. Det er, ja. Liksom. Ja, akkurat det. Det er veldig sånn, ja. Jeg skjønner at det har vært heldig i bursdag. Men jeg er nok litt mer glad i den der da, hvis jeg hadde koset meg med hvis jeg hadde spist. Men jeg lurer på om det finnes folk som er så glad i gelé at de lager det liksom årlig. For å spise det i voksen alder. I familien min så er det liksom nyere tid, så de få gangene, sin lillebror min, en av de få som spiser gelé i familien. Og da kjøper de bare en pjennom. Han er voksen. Ja, men det er det jeg mener. Altså, det, ja, han er voksen. Ja, han er voksen, greit, så han spiser gelé, da vet jeg det. Men jeg har spist også den der pianoen i voksen alder, men da tenker jeg på å lage det til seg selv. Det er det jeg tenkte på. Jeg har også spist den pianoen i voksen alder. Jeg kjenner liksom en gjeng, fordi jeg gikk på folkeskole. Da var det en klasse som feiret alle bursdagen i klassen med gelé. Og det var tydeligvis veldig mange i den klassen da, som var veldig glad i gelé. Da var gjennomsnittalderen over 20, så det er jo tydeligvis noen. Ja. Det går an, da. Det var en også i den klassen, han likte gelé. Så han fikk gelé minst sånn en gang i måneden. Kanskje 2-3 ganger i måneden. Allikevel, så tok han noen søndager og spiste gelé allikevel. Så i tillegg til alle bursdagfeiringene. Så han tror jeg er 23, så menneske. Ja, så det finnes faktisk... Da har jeg fått svar på spørsmålet mitt. Gelé. Ja. Ja, da kan du bekrefte at det finnes voksne folk, da. Det er fantastisk, da vet jeg det. Ja, men det var bra, det var gøy. Men jeg fikk også bekreftet det at ingen av dere spiser gelé så jevnlig lenger, og det er et tegn på at... Jeg tror det er at smaken jo forandrer seg for veldig mange. Ja, men det er sant. Du vet akkurat som Fanta Exotic. Ja, det er faktisk et jævlig godt poeng. Har jeg sagt deg det før, eller? Ja, at det er noen babybrus, eller hva jeg har sagt. Ja, har jeg sagt det før? Den drikker jeg helt bra. Det er liksom, jeg er så lei av den smaken, liksom. Men det er fortsatt min favorittbrus å få tak i Norge. Er det det? Kødder du? Siste gang jeg drakk Fanta Exotic var i dag. Er det seriøst? Da er det, jeg og Mathias er 100% enige om at det er babybrus, og du har det som favorittbrus. Mens Fanta Lemon er den beste Fantaen. Fanta Strawberry er den beste Fantaen. Aldri smakt den. Det irriterer meg så jævlig at ikke det er Fanta Lemon på boks. For det er den brusen jeg har mest lyst på å ha på boks. Det er rart. Så jeg tror jeg må prøve å bestille noe fra utlandet. Importere noe. Jeg har så jævlig lyst til å ha Fanta Lemon på boks. Ja, jeg tror den finnes vel på boks i utlandet. Ja, det er det. Jeg vet at normal pleier av til å ha noen rare Fanta-smaker. Som ofte har de bare grapes, druer. Ja. Det er druesmak på boks, har de. Men av og til har de... Den hater Robin. Han prøvde en Fanta Grapes, og han hater den. Men den er ikke så god, men jordbær anbefales. Det er greit. Jeg tror ikke jeg testet den, så det må jo testes. Det er gøy å teste det. Men det var gøy, Mathias, at du sa det med Fanta Exotic, for det er sånn min kampsak i voksen alder. At det er liksom... Det er noe rart med deg hvis du drikker Fanta Exotic i voksen alder. Det er... Maken til
Ja, mamma min, det kan du godt si. Ja, Det det kan du godt liksom, si. lillebroren Jeg min stoler ikke og på det. faren min, de er begge veldig glad i Fanta Exotic, men de Ja, bryr det er det. seg ikke om særlig om annen brus uansett. Det liksom, de har Jeg aldri vært tror noe særlig grunnen til på at cola, for eksempel. jeg er aldri særlig på cola. Jeg synes cola er greit, men jeg foretrekker Ok. ikke. Noen får vite av de darke hemmelighetene her, altså. Men jeg er jo, men Jeg jeg kan er jo drikke cola, kanskje det men jeg oil and foretrekker. shame brus. Det spørs litt på liksom hva som er tilgjengelig. Men jeg kan, altså jeg kan drikke cola, det er ikke det. Men jeg foretrykker, jeg vet ikke hva det er med Fanta Exotic, jeg bare liker den. Jeg tror mitt Ja, men det er problem, konge, ja. jeg tror mitt problem er for eksempel vanlig Fanta. Grunnen til at jeg ikke den, jeg foretrykker solo i Norge, framfor Fanta i Norge. Jeg er helt enig. Fordi at jeg synes den har sånn rar sånn kålsyresmak, og jeg vet ikke helt hva det er med Fanta i Norge, men den smaker annerledes enn i alle andre land. Ok. For Ja, det eksempel, stemmer nok. Det stemmer nok. I Hellas så har de liksom sånn, nei, jeg vet ikke hva det er med, der er alltid Fanta god. Og så har jeg av og til sånn, jeg har drukket sånn en annen apelsinbrus som jeg ikke husker navn på, som er sånn Fiesta. Fanta, som på en måte er Fanta, men den er eksklusiv i Hellas. Den heter et eller annet, den har rare tegn, jeg husker ikke hva den heter. Men den er veldig god. Jeg var i Kroatia i sommer, da hadde de en brus etter Pippi, og den var veldig god. Apelsinbrus det år, eller? Ja, det er også apelsinbrus. Jeg er veldig glad i apelsinbrus, men jeg er ikke så glad i det i Norge, med mindre det er solo, fordi at Fantaen i Norge er ikke så god. Nei, Nei, men det er litt sånn, det er litt rart, fordi Mathias var helt enig med meg om at Fanta Exotic er for barn, mens du er 100% uenig, så der har vi tre stykker for veldig forskjellige meninger om akkurat den brusen. Men det er litt rart, fordi jeg er ikke noe glad i Fanta Exotic, og den er jo veldig søt, men en annen brus som er veldig søt er jo Urge. Jeg elsker Urge, så det er litt rart. Men Urge er så god. Jeg liker også Urge. Greit. Da må jeg bare si at jeg skal gjøre noen ting her. Jeg tror jeg skal spare det til Nise. Ja, nei, men da kan vi starte med Stray da. Ja, Øystein, du har vel rundet det, har du ikke det? Jeg har så rundet Stray. Ja, du har rundet det. Jeg har ikke rundet det. Jeg sier at du har rundet det. Hvordan har du ikke rakket å rundet det? Nei, for det har jeg spilt mye annet nå. Ja, jeg startet det, og spilte et par timer, og så har jeg spilt et annet ting etterpå. Men går du for Platinum på Stray? Ikke for øyeblikket, men jeg har planlagt å prøve. Det er noen achievement der som bare høres litt slitsom ut. Blant annet å runde spillet på 2 timer. Ikke sant. Nei, men Stray, det er jo det der kattespillet som vi fikk se sommeren 2020, samme dag som vi fikk verdenspremieren på PS5. Annonseringen på Hogwarts Legacy. Nå fikk vi jo Stray. Det er så kult. Det er det kattespillet. Den sendingen der, det er så interessant å se hvor få av de spillene som på en måte er igjen, som ikke er gitt ut. Ja, jeg vet det. Jeg tenkte litt på sammen når Stray kom ut. Da er det vel bare Hogwarts Legacy og Final Fantasy igjen, ikke det? Nei, det er også Pragmata, heter det. Det ja, altså det der, ikke minst det der som kommer til høsten. Det der som er utsatt oppe. Jeg vet ikke om du husker Pragmata, fordi... Nei, det husker jeg ikke. Husker du den der, det var en trailer, en veldig kul trailer. Av en sånn jente, veldig liten jente, som sto i en by. Og så kom det, og så plutselig reiste de i verdensrommet, og det var mye rart. Jeg husker ikke alt det, men Nei. jeg husker jo mye da. Men det er gøy, jeg er litt enig med deg, at det er gøy å se hvor de spillene er i dag. Nå er det bare Hogwarts Legacy igjen, som jeg virkelig gleder meg til. Selv om Final Fantasy også kommer til å bli, jeg tror det blir knallbra. Så jeg er spent på det der, jeg ble spent på det der spillet som... Som jeg ikke husker hva heter. Faen, det var litt siden jeg ikke husker det nå. Nei, men Stray da, det er ikke åpen verden for de som lurer på det. Det er et kattespill. Du hopper rundt som en katt. Veldig viktig å presisere her at det er ikke... Du trykker ikke på X for å hoppe. Det er sånn at først må du liksom få opp
kryss på skjermen, og så kan du trykke på kryss og så hoppe. Det er litt slitsomt. Men, ja, det er litt slitsomt av og til, det er jeg enig. Men når du får flytende spill her, så er det veldig deilig å styre den katten. Det som jeg likte veldig godt med det spillet, det var at selv om verden ganske liten, så er det ekstremt vertikalt spill. Så verden mye større enn det føles som, fordi du kan sprette opp på hustakene og komme deg veldig høyt. Så på en måte spillet er stort vertikalt og ikke horisontalt, hvis det er det det heter. Og når jeg klatrer og hopper rundt fra trebjerke til trebjerke på takene, så føler jeg meg litt som Sly Cooper. Så tenk Sly Cooper, bare med en katt. Og så, ja, så har det dukket opp litt forskjellige ting som gjør at jeg ikke har spilt noe mer enn den ene gangen, men det er på lista for å si. Men den grafikken altså, det spillet ser så utrolig bra ut. Ja, det ser veldig bra ut, det er en. Jeg likte veldig godt lykken på det. Nå har du spillet på PS5 i tillegg, så du har jo fått, fått litt ekstra opp. Du har fått bare et par pluss opp fra meg, tenker jeg. Ja, pluss at den kontrollen altså, når, for du kan jo, katten kan jo skrape, og så kan du også liksom gå mot leggene til robotene. Det kjenner du i kontrollen, det er kjempekult. Absolutt. Ja. Ikke at jeg har kjent på det, men det men Stray var, det er litt sånn, det var Stray var et spill som kunne gå begge veier, men det virker som alle som gleder seg til det spillet har liksom, er fornøyd da. Det var kult. Ja, altså personlig så ligger liksom, jeg synes det var en bra opplevelse, men jeg tror hvis jeg skulle gitt en skala fra 1 til 10, så ligger det mellom 6 og 7. Ja, men det er jo 6 av 10, man må ha plass til noen 6 av 10 spill i livet sitt også. Og så likte jeg at det ikke var for langt, at det er et sånt deilig at det kunne komme et 5-6 timers spill til PS5 også. Ja, ikke alle spill trenger å ha 100 timers story med. Nei, det er jeg 100% enig. Ja. Ja. Nei, men det er viktig at det lages innen verden, sånn at det lages så mye spill som er lange, og veldig mange spill er litt for lange, så er det bra at vi har plass til 5 timer spill Stray også. Men må han ha noe kortet Stray egentlig? Du som kjøpte det. Jeg må det. Hva sa du? Hvor mye kostet Stray, du som kjøpte det? Jeg kostet kanskje 3,50. Ja, 3,50 tror jeg. Fikk du det? Jeg fikk det med... Ja, han fikk det via PS Plus. Han fikk det via PS, med PS Plus. Jeg fikk sånn tilbud, har du lyst til å betale 200 kroner for å oppgradere til PS Plus, men får du ikke gjort det. Ja, den P... Det, hva heter den? Premium... Den, ja. De har sånn 3 tiers nå, de har premium. Hva har de? Deluxe, er det den heter? Hva heter mid-tieren igjen? Altså, jeg husker ikke de tre, men jeg synes det er så vanskelig. Du har Essential, ja, og så står det Deluxe, og så har du... Ja. Jeg husker ikke forskjell på de to, det er det som er problemet. Det er med luten... Altså, Essentials, det er standarden som det alltid har vært. Deluxe er liksom med PS4-biblioteket, og Premium er med litt ekstra, blant annet PS2, retro-ting, og det som var PS2, eller... Ja, det er basically PS Now. Bare litt bedre. Så, ja. Siden jeg hadde PlayStation Plus og PlayStation Now, så fikk jeg jo premium gratis. Så skal jeg prøve å finne ut rundt desember om jeg skal beholde det, eller om jeg skal gå ned, takk. Ja, det skjønner jeg. Det er nok lurt. Det er vel, det du får på den topp-tieren er vel retro-biblioteket, er det ikke det? PS2, PS1 og sånn. Så hvis du ikke bruker det, så er det ikke noe vits å ha det ekstra. Det er kult der også, da. Ja, men det bør komme litt mer. Jeg synes ikke det er bra nok enda. Ja. Det blir sikkert bedre etter hvert. De har jo mye av remakes og det er remakes og sånt har de jo også i den tieren. For eksempel Gravity Rush 1 og 2 er jo premium eksklusive. Det er bra. Jeg skjønner ikke hvorfor Gravity Rush 2 er premium. Nei, men det er en land av folk kusser med det da. Ja, for det er jo et PS4-spill, det har alltid vært det, mens det andre er jo... Det er det aller høyeste. Det er helt fint. Men ja, det går fint. Ja, fra et spill som ble vist frem sommeren 2020 til et annet spill som ble vist frem sommeren 2020, for jeg har nemlig rundet Bugsnax. Og så sier jeg til Øystein at du må skaffe deg platene på det spillet der, og da hadde du gjort det allerede, når jeg sendte deg den meldingen. Så det var litt dritt, da fikk jeg deg ikke til å ta det med platene trofé. Men... Plottet Bugsnax er jo da...
Ja, du gjør det. Nei, men altså, det er jo da at du spiller som journalist, som da får... Du blir bedt om å komme til denne øya som vi ser klippet i den første traileren der. Som heter Snacksburg, er det det, Øystein? Det er Snacksburg? byen, men jeg Ja, tror jeg at... Snacktooth Island, eller sånt. Ja, jeg husker ikke Snacktooth akkurat Island hvor det er er, eller? Snacktooth Ja, Island er Snacktooth Island. Helt Snacksburg riktig. er byen. Så, ja, ikke sant, men jeg blander litt sammen alle de navnene det spiller. Men Jeg du skjønner reiser bedre jeg dit, bare du kommer putter. til... Du kommer til øya, og så får du, møter du en veldig liten, en søt liten fyr som heter Filbo. Det Jeg tror tror jeg også er han fra Leander. traileren. Jeg... Nei, men han lille fyren som kaller seg Mayor i traileren. Ja. Så det, jeg må se traileren igjen nå, for det er jo alltid, jeg synes det er alltid gøy å se første trailere på spillet man har fullført. For hvordan ble Ja. liksom, det universet presentert. Men i hvert fall så tar han sier liksom, kan du finne litt mat til meg, og så må du dra ut i verden og finne litt, det høres ut som en veldig stor verden, det er en veldig liten verden, men du må i hvert fall fange litt bugsnacks da, til han. Og da må du fange litt ting der, og en liten strabby der, og en liten bungar der, og alle disse tingene. Jeg elsker når han går rundt og bare bunka, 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 bunka. Ja, den, ja. Du blir gærne i huet. Hvis du er mye i det området, så blir du gærne i huet etter hvert. For den Sina, testen med den skal kanskje spare resten av det til spillmuren? Bare sånn, liten tanke. Ah, ja, skal jeg ha bugsnax i spillmuren? Ja, det hadde jeg glemt at jeg skulle ha bugsnax i spillmuren. Det er helt riktig, det. Ja, det er bra du sa, faktisk. For jeg kunne Men vise at jeg sitter og prater om det. Men det er... Jeg har rundet det, ja. Uten å spoilere... For vi, hva synes du ja. Slutten? For den ja, er crazy. Det var helt, ja. Det var, ja, det var litt crazy, ja. Men var ikke, jeg var forberedt på at det skulle være en crazy slutt på det spillet. Det hadde jeg liksom hørt rykter om. Ja, jeg spilte det på launch, jeg visste jo ingenting, jeg var helt forberedt. Ja, nei, men greit, Mathias, veldig bra at du sa frem det, for da hadde jeg glemt. Jeg har skrivet opp på det jeg spilte. Men bare lyst til å si det, så jeg ikke glemmer det etterpå, det er at når jeg fikk rulletekst på spillet, så var det så jævlig gøy, for det står jo alle stemmeskuespillerne med. Og så er det noen stemmeskuespillere som har sånn to bugsnack. Det er det eneste de har gjort i spillet. Det er jo putter. Og hver bugsnack har jo sånn en linje. Så det er sånn basically bare to linjer med bung, som Øystein sa. Den. Ja, men bunga, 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 bunga. Det er jo det samme bunga, bunga. Med Pokémon Anime. At det er jo voice ja, actor det blir på mye hver samme. Pokémon. Og det det blir jeg mye av sier det samme. Er det sånn Det er at det er riktig. Pokémon. Men det var bra, Mathias, som kom på det at jeg skulle legge til den i muren. Da hopper ja. Vi over Bugsnax nå, men jeg kan si at jeg har rundet det, og jeg synes det spillet der har fått litt for lite oppmerksomhet. Synes det var, altså, av alt som har kommet til PS5, så synes jeg det er noe av det friskeste som har kommet ja. Ut. Så jeg er Bugsnax-fan. Jeg synes spillet har for lang lastetid, og det er det store minuset med spillet. Ja, for det er det jeg har hørt med PS4-versjonen. Åja, du slapp unna, altså. Nei, fordi PS5-versjonen er liksom litt treg i forhold til PS5-standard, da. Så det er sånn, den finnes. Vi har loading screens på PS5. Den er liksom det man forventer fra gamle... For PS4 hadde jo loading. Men jeg har hørt at PS4 og sånn av Bugsnax er drittreg. At det tar veldig lang tid å loade fra hver gang. Og du loader ofte. Ja. Og så må vi huske på at dette er et lite spill, og det er på en måte ikke forsvarlig. Det er det som gjør det så ille, at dette er et ja. Lite spill som burde gått så mye fortere. Ja. Men da er det har vi advart på det. Folk har advart på det. Ja. Bugsnax, den store minusen der er lastet inn. Resten av spillet synes jeg er veldig kult. Ja. Yes. Grim Fandango. Ja. Grim Fandango, Mathias. Det er jo en pek-og-klikk-klasser av dimensjoner. Klasser, faktisk. Klassiker av ja. Dimensjoner. Mm. Og det spillet, det har jeg rundet. Og det er litt artig, for Øystein har jo spilt Monkey Island 1 og 2 i år, har du ikke det? Hva er det i år du spilte de? Yes, og nå har jeg fått dratt til han Grim Fandango. Og det er veldig rart å spille Grim Fandango, fordi der Monkey Island er 2D, så er jo Grim Fandango ja. Et slags 3D. Jeg vil ikke kalle det 3D, det er et slags 3D. Det er på en måte første generasjon 3D, da. Noe som gjør at jeg stod fast både 1 og 2 og 3 og... Ja, jeg stod fast mange ganger der, fordi jeg ikke skjønte hvor jeg kan gå videre. Ja, Øystein skal rette på meg. Da kan du rette på meg. Jeg har spilt både Monkey Island 1 og 2 før. Det var i året første gang jeg ga det å fullføre dem. Fordi jeg fikk en person ja, som riktig, guide. Riktig, riktig. Men jeg kjenner meg igjen med det. Med pek og klikkspill. Man begynner på de. Og så får man ikke fullført de. Jeg har jo hatt Grim Fandango som et sånt evighetsprosjekt jeg også. Men jeg dro det landet i år. Gøy spill. Men den der tidlig 3D den er litt... Ja, den er mer irriterende enn den er charmerende. For å si det sånn.
Men han, det er en karakter der som heter Glottis. Og han minnte meg litt om de der snacks, de karakterene fra Bugsnax. De Grumpus karakterene fra Bugsnax. Så han ble jeg oppriktig glad i. Men ja, det er litt gøy. Jeg synes, altså, det er litt rart med pek og klikkspill, for det har jo dødd, det er jo en sjanger som har dødd helt ut. Men jeg synes det er gøy å liksom dra gjennom klassikerne. Ja, Monkey Island 1, Monkey Island 2, Gryphonango. Nå har jeg lastet noen Day of the Tentacle, så jeg prøver å... Det blir min neste prosjekt. Har du spilt det? Det har jeg spilt. Det var det som egentlig startet... For jeg og en kompis som spilte gjennom Monkey Island-spillene, han sin... han er veldig glad i... Han elsker jo Peck & Trick-spill. Så det hele startet jo med at vi spilte Day of the Tentacle. Remaken. Eller Remaster, jeg husker ikke hva det er. Det er vel en remake? Ja, det er remake, remaster, dritt i det. Det er jo... Ja. Det er jo det er, jeg vil si det er remaster, det. Remaster, ja. Vil jeg si. Men det er PS4, da. Ja, vi spilte den. Og det var jo veldig gøy. Jeg elsker humoren. Min eneste problem er jo at Peck & Trick eventyrspill, spesielt fra den tiden, er sånn... Det gir jo ikke mening, det er så vanskelig. Nei. Ja. Det er helt umulig å skjønne de pøslene. Det er jo akkurat det. Så det er jo en del av charmen med spillet er jo at pøslene er helt umulig. Så ja. Nei, men det jeg elsker Monkey Island 1 og 2. Gryphonango er nok et tak under der for meg, men veldig charmerende karaktergalleri. Veldig kult plott også med at du kommer til... du kommer til dødsverden, og så er det sånn mellom altså for å komme videre til liksom det som er ditt evige hvilested da, så må du liksom gjennom en reise, og så hvis du har levd et dårlig liv så tar reisen veldig lang tid, og hvis du har levd et veldig fint liv så tar reisen veldig kort tid, så da kan du bare sette deg rett på tog og kjøre rett gjennom, men hvis du har vært slem i ditt opprinnelige liv, så må du gjennom en lang, lang reise. Så det er litt morsomt. Manny Cavalera er jo også en herlig skrue. Som da er hovedpersonen, protagonisten i Grim Fandango. Yes, så hadde jeg et påskeprosjekt, og da begynte jeg på Danganronpa. Dette japanske, ja. Denne japanske visual novelen, som jeg har fått anbefalt av Jostein Hagstad, har jo vært stor fan av det i hvert fall. Han hadde det på sine, disse fem spillene bør du spille før du dør. Så... de er jo samlet lange, de der japanske visual novelene, så jeg startet på det i påsken og rundet det i sommer, liksom. Så det ble jo 3-4 måneder jeg brukte på det, men hvis du liker krim-eventyr eller mordmysterier, så er Danganronpa en skikkelig anbefaling. Og hvis du liker men, det, så... hele spillet... Ja, akkurat det, Mathias, du skjønte. Du husker det. Det er en visual novel. All form for dialog i spillet er tekstbasert. Så hvis du ikke har lyst til å lese det, så er nok Persona bedre alternativ, tror jeg. Yes. Ja. Der er jo mye stemme, mye mer stemmespill. Jeg føler det er det. Nei, men det er jo liksom som en tegneserie med veldig mye tekst, da. Så, med litt interaktivitet innimellom. Men jeg digget det, så da kan du rope en av rundene, så jeg tror jeg må fortsette med toeren. Altså. Det var... En av dem var veldig, veldig kul. Så, og så er det jo et spill som foregår på skole, da. Så det... For oss som er glad i det, så er det litt... alt et pluss. Det er jo noen som har en forskjell for spillet for det som foregår på skole. Ja, Øystein. Ja, det... det er riktig det. Så spiller Jack and Daxter. Det er jo et sånt, det er jo apropos Pile of Shame, så det er jo liksom sånn, den skammer meg litt over, den har lyst til å runde. Jeg føler at jeg bør runde Jack & Daxter. Remand, i hvert fall. Klassiker. Så jeg hørte jeg på den der sidequest til Hedman. Det hyllet de jo styringen på Jack & Daxter så veldig. Jeg må si at jeg synes styringen på det spillet er utdatert, altså. Jeg synes sammenlignet med Mario, så synes jeg det er ganske tungt å styre Jack. Ja. Men ellers synes jeg spiller et dødskult plattformspill, og... håper å en dag dra i land. Det er litt gøy, fordi jeg også har spilt det litt sommer. Det første, Jack. Det er konge. Ja. Men jeg er veldig glad i den serien. Jeg spilte mye på PlayStation 2. Og så, jeg mener fortsatt at Daxter
på PSP er det beste PSP-spillet. Ja, det tror jeg på. Det er også et spillhull for meg, men det er jo det er et spillhull fordi det kun kom til PSP, ikke sant? Det var veldig vanskelig å tette det spillhullet. Men jeg håper jeg får spilt Dexter en gang, for det husker jeg liksom at jeg hadde sykt lyst å spille når PSP kom. Ja, de driver jo forover noen av disse PSP-spillene over til PS4 og PS5 nå, så... Jeg klarer det. Får håpe at de tar den eneste som er verdt å spille, da. Jeg er klar over det, veldig klar over det. Nei, men så har jeg startet på et par sånne gamle, jeg har spilt en del gamle spill nå, Danganronpa er jo noen år gammelt, Grim Fandango er kjempegammelt. Jack & Daxter er jo veldig gammelt, og jeg har også startet på Mafia 2. Det er jo et spill fra 2010, tror jeg. Det er et sånt spill jeg aldri har fullført. Men husker jeg hadde veldig gøy med det når jeg spilte det. Og jeg spilte det sommeren 2011, så det er jo 11 år siden jeg spilte det. Så da tenkte jeg, nå er det på tide med en kjører gjennom det spillet på nytt igjen. Det er noen sånn 10 timers story-fokusert GTA-klone. Kanskje så, jeg har veldig... fullført aldri historien. Jeg er veldig glad i Mafia-serien da. Spesielt da Mafia 1 og Mafia 2. De spillene henger jo veldig fint sammen, og eneren foregår før krigen, og toeren foregår rett etter krigen. Altså på 40-tallet. En av de kuleste mekanikkene i Mafia 2 er det liksom at politiet husker både bilen din og klærne dine hvis du har gjort noe slemt, at de skal... Så hvis du for eksempel har blitt jaktet på politiet, så er det ikke sånn som i GTA at du bare kan kjøre vekk. Du må faktisk også bytte klær. Ja, det er helt sant. Jeg liker veldig godt hvordan politiet fungerer i spillet. Det synes jeg GTA... Nå har GTA blitt bedre på det, men sånn, når de spillet kom ut, så var jo Mafia bedre på politiet. Politi A1 var bedre enn GTA. Men jeg kan si... Ja, det er det som er litt gøy, at du bare kan bestikke politiet og sånn. Hvis du ikke har drept noen, så kan du bare betale noen cash. Nei, men det er gøy å spille igjen spill som man har spilt for 10 år siden, for da er det, liksom, det er gøy å se liksom, hva man synes å spille i dag. Og så spilte jeg jo Mafia 1 fikk en remake for et par år siden, det var vel 2020, så da har vi liksom nettopp spilt Mafia 1, så det passer veldig bra å spille 2 her nå. Men det jeg ikke var forberedt på er jo at det som er fordelen når spill kommer ut på nytt igjen, for det er jo, spillet har jo blitt remasteret, det er jo et opprinnende PS3-spill. Så fordelen med å kjøpe det nå er jo at da får du The Definitive Edition, da følger jo alle der scene med til spillet, så det jeg ikke var forberedt på var at jeg fikk med alle de scenene som jeg ikke spilte back in the day. Så nå får jeg plutselig, masse uspillbart content på Mafia 2. Så det er kongen. Det som er litt gøy, så det liker jeg veldig, veldig godt. At når du snakker om det, så får jeg lyst til å spille Mafia 2. Og for så vidt Mafia 1. Jeg har jo ingen unnskyldning på det, for at begge to, inkludert 3'eren, så ligger jo på det her Playstation-abonnementet jeg abonnerer på. Ja, det er nice. Da kan jeg i hvert fall anbefale, da vil jeg anbefale Mafia 1, egentlig, så dere kan spille historien kronologisk. Ja, da får vi starte på det. Jeg spilte Mafia 1 i 2020, koste meg enormt. Og det var da jeg fikk lyst til å spille 2'eren om igjen, fordi jeg digget 1'eren. Nei, men Mafia 2, det jeg startet på, jeg tror jeg har kommet cirka halvveis i historien nå. Så det er veldig gøy, veldig morsomt gjensyn. Også, det er et av få spill jeg har sett at det har forskjellige årstider i spillene. Det er ikke så mange spill som du har snø, og så har man ikke snø lenger. Det eneste andre spill jeg kan huske å ha sett snø i et kapittel, det er Bully. Ja. Bully har et julekapittel. Et av kapittelene spillet jeg har satt i juletida, altså desember. Jeg tror det er det eneste spillet jeg kan huske å ha sett snø i, som det er ikke snø enn er liksom, i hele spillet. Ja. Ja, for det er så oftest at de kanskje har et snøområde. Ja, det er jeg enig i. Altså, type Super Mario 64 og Uncharted 2 og sånt, men det teller jeg ikke, for det er jo baner som er satt i snøen, liksom. Ikke sant. Ah, det var det irriterende. Jeg kom ikke på et bra eksempel. Jeg føler Tell Me Why har snø. Jeg mener jeg har sett snø i Tell Me Why, ja. Men det blir jo veldig lite spill igjen, da. Ja. Ja. Pluss at det er vel mer enn det der at du har en sånn weather, altså at det er samme by, bare
med, altså samme plass. Det er snø sommer, liksom. Det er det du tenker på der, da. Ja. Det er mange spill som både har snø og ikke snøområder, men... Ja, det, du skjønte hva jeg mente, ja. Du. Det var jo, det er riktig. Men ja, Life is Strange 2 også har jo snø, men Life is Strange 2 er jo et spill som foregår år etter år, så det er jo, der er jo lagt opp til at det går et par måneder mellom hver episode, liksom. Øystein, du er giret på å prate nå, så jeg tror jeg skal gi deg ordet, så skal jeg få stafettpinnen tilbake etterpå. Jeg må bare si ett spill til før jeg gir stafettpinnen videre, det er Yakuza Kiwami. Yakuza-serien er jo en serie som jeg har begynt på nå, og har blitt veldig glad i, og har lyst til å spille gjennom hele greia. Det startet med at jeg spilte Judgment, den der spin-offen, i 2020. Og så spilte jeg prequelen, Yakuza Zero, i fjor. Og så har jeg startet på Kiwami nå, og er cirka halvveis på Yakuza Kiwami, som da er en remake av eneren. Og det er vel også tilgjengelig på PS Plus, hvis jeg ikke husker feil? Det tror jeg også. Det er mye rart der som er... Jeg må si en ting om Yakuza Kiwami, og det er at liksom, det er litt sånn som... jeg skal selge det på følgende måte. Hvis du liker seriøse krimhistorier som handler om organisert kriminalitet, og i tillegg har lyst til å blande det med litt japansk kultur og japansk wilderness, så er Yakuza spillet for deg. For jeg er satt i Japan her, og det er tydelig satt i Japan. Men jeg merker noe veldig, for jeg spilte jo, Zero er jo en prequel, ikke sant? Den er jo lagd mange år etter 1, 2, 3, 4. Men jeg merker jo den veldig nå, i og med at jeg spilte prequelen først, at det er en del karakterer som er veldig kule i Zero, som dør veldig tidlig da, i Yakuza 1. Så jeg begynner å skjønne liksom nå hvorfor de lagde en prequel da, for det er jo en del kule karakterer som de ikke brukte, fikk veldig mye ut av. Så nå begynner jeg å skjønne litt hvorfor de lagde en prequel, men, og da tenker jeg på, det jeg tenker på da er at Yakuza Zero er dataspillende svar på vikingene sesong 0. For der hadde de jo samme problemer med at alle de kule karakterene var tatt liv av, så de skulle få de tilbake, så måtte de lage en sesong 0 i stedet for sesong 3. Jeg synes det er så gøy når de liksom lager et eller annet, og jeg har vært for veldig vant med det, at hvis de lager en prequel, så bare putter de på en Zero. Ja, men det er like greit. Jeg synes det er veldig greit, det. Ja, men jeg synes det er en veldig grei måte å gjøre det på, for liksom, hvor kommer prequelen inn i bildet? Jo, den er null. Er det god? Er det null før igjen? Ja, det er ganske logisk. Hvis de lager en prequel til prequelen, blir det da minus 1? Ja, da blir det verre. Nei, men, da er jeg litt til sesong minus 1. Jeg er på sesong minus 1 nå. Eller 0. Ja, det er sant, du kan faktisk det. Ja, så kan du ta en sånn Nier Automata-titel da. Så, eller Kingdom Hearts. Ja, 0,01. Ikke sant? Men det jeg kan si da er at Yakuza Zero hadde todelt historie. Så det var sånn, du spilte to kapitler som en karakter, og så bytta du karakter. Og så spilte man to kapitler med en annen karakter. Og det gjorde at Yakuza Zero var et ekstremt langt spill, for det var liksom, begge karakterene hadde 15 timers story. Det var 30 timers spill. Så det virker som Kiwami er litt kortere, og det, jeg liker det godt, for det er litt deilig at ikke at alle de spillene trenger å være 30 timer pluss. Så det virker som at Yakuza Kiwami bare har sånn 15 timer pluss minus story. Så det passer meg veldig bra nå. Ja. Da kan du snakke litt, Øystein. Skal jeg snakke litt også? Så kan jeg komme tilbake etterpå. Så kan jeg drikke litt vann imens. Spørsmålet er, hvor skal vi starte da? Sommeren har jo, jeg har gjort mye sommer. Jeg husker ikke når jeg siste gang var her og snakket om hva jeg har gjort det siste. Men jeg har vært inspirert av Simen, og jeg har spilt, for du har jo vært litt interessert i Dark Souls i det siste, så jeg har jo hoppet. Ja, veldig. Så jeg har også begynt å spille Dark Souls-spillen igjen. Sist sommer så startet jeg, det er veldig dumt å gjøre dette her, ikke anbefalt, jeg startet både på Dark Souls 1, 2 og 3 samtidig. Oi. Og endte opp med at jeg bare spilte halvveis på 3-eren, og så spilte jeg sånn, ikke så mye av 2-eren, og så tok jeg et par bosser på 1-eren. Så jeg ligger litt bak, men jeg skal prøve å spille igjennom Dark Souls-serien igjen. Ellers så husker jeg ikke, har jeg snakket om... Har jeg snakket om The Quarry? Jeg tror ikke det. Ja, jeg har hørt deg snakke litt om The Quarry. Jeg tror det var på etere. Du kan snakke litt om The Quarry, for jeg tror det var utenfor episoden. Utenfor showet. Ja. Nei, for The Quarry... Fy søren. Det var gøy.
Det er jo, jeg er veldig glad i Supermassive Games sine spill. Ja. Er ikke det, det er vel det de heter? De heter i hvert fall Supermassive. Ja, jeg tror det. Spiller, jeg tror det, det høres veldig riktig ut. De heter Supermassive, men jeg er litt usikker om det er Supermassive eller Supermassive Games. Ja, ja, men uansett, drit i det da. Det er de folkene der. De lager store ting. Og de er veldig flinke på å lage litt sånn kule historier. Hvor du liksom, hvor du føler liksom, de har tatt den der Telltale-oppskriften. Men du føler at valgene faktisk har noe å si. Ja. For det som er gimmicken med disse spillene, er at alle kan dø, og alle kan overleve. Og det baserer seg ut fra dine valg. Og det gjør jo at det er veldig tydelig at det du gjør påvirker. Og det er mange ganger, jeg klarte ikke å, jeg har spilt igjen hele spillet en gang. Det var et par sånne steder hvor jeg fikk noen til å dø, og jeg bare, åh, shit, hvis jeg bare hadde gjort det der i stedet for. Nei, det er den følelsen du har det for, ja. Jeg må si en ting om Supermassive Games, og det jeg liker så godt med det, er at de er veldig glad i skrekkspill, eller skrekkfilm, da. Mm. Så det er jo en kjærlighetserklæring til skrekkfilmene, men samtidig så tør de kødde litt med det. De tar seg ikke selv så alt for tidlig, og det liker jeg veldig godt. I motsetning til for eksempel David Cage, som liksom prøver å lage verdens beste spill hver eneste. Ja, han lager jo drama. De her lager jo mer humor. Ja, men han burde hatt litt mer selvrunder, David Cage. Ja. For jeg føler liksom at dette er humorskrekk, på en måte. Ja, det er akkurat det der. Det er helt riktig, det er akkurat det der. For det er liksom humor, men samtidig som det er et skrekk. Og så er det sånn, dette her har de jo slått på stortrommet. Her har de jo fått med seg mange sånn, ikke sånn helt oppe på A-skuespillere, kanskje. Ja. Men det er sånn, det er OK-kjente skuespillere her. Det er noen som er ganske kjente. Ja, altså, Benna Song er vel med? Ja. Benna Song fra Disney Channel i mine fennom. Ja, masse... Masse folk. Det er også han som spiller, hvis dere har sett Detective Pikachu. Han som spiller liksom... Ja, ja, ja. Han er med. Og... Ja, det er der han er fra. Stemmer det. Nå husker jeg det. Det er der han er fra. Ja. Han, jeg kjente Tryna, så jeg bare kom ikke på hvor jeg hadde sett han. Ja. Men det er en generelt kul historie. Eneste som er litt kjipt, er at historien punkterer litt på slutten. Det virker som at de på en måte hadde... veldig, de trodde de hadde bedre tid enn de hadde, og så plutselig på slutten bare shit, dette skal slutte nå. Og så bare, jeg er ikke så veldig overrasket over det da, fordi med tanke på hvor mye spill de har spydt ut det siste året, så er jeg ikke så veldig overrasket over at de på en måte burde perfisjonert det spillet der litt mer. Ja. Nei, jeg likte det. Det føler at det her er på en måte litt nærmere enn til Dawn igjen, enn det de der Dark Picture-spillene her. Så det er litt sånn, når Dark Picture på en måte føles litt som et litt sånn middels game, så er dette her litt sånn litt større. Og det er gøy å se. Akkurat sånn jeg trodde og hoppet på også. Ja. Det eneste, det her, jeg skal ikke spoile, men jeg føler historien er på en måte litt mindre unik enn det jeg følte Until Dawn var riktig. Men overall, The Quarry, bra spill. Jeg har lyst til å spille det igjen. Prøve å se om jeg klarer å få alle til å overleve. Det er også en... For jeg forhåndskjøpte det, og jeg fikk den dyreste versjonen, og de har sånn movie edition. Og siden jeg husker ikke om det var forhåndskjøping, eller om det var at jeg hadde den dyre versjonen. Men uansett, jeg har en sånn der filmversjon, som er sånn body... enda... Fordi de har tre måter du kan se... For du kan se det som en film, i stedet for å spille det, hvis du ikke gidder å spille det. Og den ene er alle overlever, en er alle dør, og en er at du velger liksom hvordan personligheten til alle medlemmene er. Så du kan liksom bare gå inn og bare si at okay, han skal være kjempesur, mens hun skal være litt sånn der udmyk. Og de kaller det bare for sånn der regissørstol, liksom. Jeg husker ikke hva... Altså, du skal regissere det selv. Men de også, hvis du forhåndskjøpte spillet, så har du en fjerde opsjon. Da finner da har de en versjon der alle dør på den groteskeste måten de har. Oi, oi, oi. De kaller det for liksom bodyguard, eller noe sånt. Fordi folk kan jo dø på forskjellige måter. Og noen er mildere enn andre. Så jeg har litt lyst til å se den, bare for å se hvor ille det kan bli. Nei, jeg skjønner hva du mener. Men...
Samtidig så jeg har spilt Tomb Raider også, liksom. Så da får man nok body gore. Tomb Raider Rise, der det nok body gore. Ja. Så fordelen her da at du slipper å se den samme klippet to ganger, eller tre, fire ganger, fordi at du feiler på samme hopp. Det godt poeng. Det godt poeng. Og jeg husker et av de da spillene, så var det sånn, jeg gjorde den samme feil med sånn 10 ganger, det var kjempelig det da. Ellers så har jeg også, fordi jeg er veldig glad i, igjen, jeg er veldig glad i sånne spill som gjør valg. Og jeg spilte jo Late Shift sånn tidligere i år. Som er kanskje det beste sånn der filmspill-tingen. Der er ekte mennesker. Ja. FMV, som også heter. Men, jeg fant en, jeg har funnet flere nå, men jeg har kun spilt en av dem, som jeg ikke har hørt om før. Og den jeg har spilt heter She Sees Red. Og det er også en sånn kul sånn der historie. Det føles mer som en demo, så jeg håper at de som har laget spillet på en måte kommer med et ordentlig spill, for det er sånn 2 timer langt, maks, eller noe. Men det er ikke det engang, jeg tror det var 1 time langt. Men uansett, det handler om noen som har blitt drept, og så skal du prøve å finne ut hvem som står bak. Så ja, interessant hvis du liker sånne spill. Ja, absolutt. Jeg har også funnet et sånn jeg ikke har lyst til å kjøpe, men jeg har hørt at det er det verste eksempelet på det. Jeg tror det heter I'm in love with your grandpa, eller noe sånt. Oi. Det er kjemperar. Og jeg så liksom bildene, og det ser ut som de der knappene for å velge valg er liksom laget i paint. Og så har jeg hørt fra folk som har spilt det at det er liksom det mest kleine manuset du får tak i. Men ja. Nei, vent, nå husker jeg det. Det er ikke grandpa. Det er I'm in love with your dead grandmother. Det var enda det. Bedre. Det var ikke noe bedre. Det var ikke det bedre. Det var det ikke. Jo da. Så det er, ja da. Nei, det er så. Ja, ellers så prøvde jeg også Tetris Effect, endelig. Det spillet har jeg synes det har vært alt for dyrt til å kjøpe. Ja, det er det. Men plutselig så det var det jo en del av abonnementet. Premium, det kom jo det. Er du gira på Tetris Effect? Jeg er ikke så veldig gira. Det er liksom kult nok, men jeg spilte det 10 eller 2, og så ble jeg litt lei. Jeg synes Carl, han brukte litt tid på å bli hektet på det. Så han mente at, ja, det, ja, vi har ikke pratet nok om Tetris Effect, og så bare de andre bare, ja, vi pratet om det hele tiden, vi satt og pratet om det hver uke før jul, da. Og bare han som ikke var hektet på det, var det som problemet. Nei, for det er sånn, jeg vet ikke, jeg skal sikkert prøve å gi det mer en sjanse, men det er bare Tetris med fancy lydeffekter og liksom ja, visual effekter. Det er jo... Ja, absolutt. Ja. Det er jo dopamin, da. Det er gjerne dop, da. Når du blander liksom fet musikk med den der sinnssykt tidløse gameplay, da, for å ta et spill som har godt gameplay. Så, ja, det er alt, så blir det gjerne dop på veldig mange. Det er tidløst gameplay. Eller så startet jeg på Moonlighter, som er sånn, det handler om at du driver en butikk, og så skal du inn i en dungeon for å hente materialer til å drive butikken din. Jeg fikk det anbefalt, jeg hørte det på Nerdelandslaget, og da satt jeg tilfeldigvis og spilte et annet sånt spill, som heter Shopkeep. Og så bare tenkte jeg, det her hørte interessant ut. Og det er basically et sånn roguelike spill. Bare at det du finner i roguelike-en kan du bruke til å drive med en shop samtidig. Konge. Men ja. Apropos spill, små indie-spill, er det noen som har plukket av den der Bear Cook, eller den der lille bjørnen, lille søte bjørnen? Ikke enda. Som skulle være... Nei, men det har kommet ut, har det ikke det? Har det? Det har jeg ikke fulgt med på. Det kan enda. Jeg mener jeg hørte at det skulle ha det kommet ut, men det kan kanskje... Jeg har liksom ikke hørt noe om det etter at jeg hørte at det skulle komme ut, så jeg er litt usikker. Ja. Men det er i hvert fall et av de spillene jeg husker fra Holdsson. Det B-Shop, skal jeg ta. Det startet jo B-Shop. Helt kjøpet. Skal vi kanskje, ja, det, kan kanskje gå videre til Nise?
Ja. Nei, men jeg har et par ting jeg må nevne i hvert fall. Vi kan... Øystein har jo mer igjen, Mathias. Jeg har jo mer igjen også. Ja. Skal vi se, vi kan hoppe over noen av de tingene som jeg... For eksempel ga Man Eater en ny sjanse igjen. Nei. Ja. Hvor mye lenger har du kommet her nå? Jeg har platen nummer to ganger. Så jeg har 100% av historien to ganger. Så... Den er grei. Da vil jeg ikke kalle det å gi det en ny sjanse. Da vil jeg si å ta det. Plukke det opp igjen. Ja, plukke det opp igjen da. Et annet indie-spill, My Friend Pedro, fikk jeg bespilt i sommer. Min friend Pedro? Nice. Pedro på do? Ja. Nei. Har dere spilt det? Det er jo favorittspillet. Det er jo favorittspillet mitt. Nei, det var jo, jeg var supergira på det når det kom ut, men så hadde jeg, det kom det ikke til PlayStation, så har jeg har kjøpt det, men jeg har ikke spilt det. Nei, men det var overraskende gøy. Jeg, igjen... Så dødskullet da. Alle de klippene jeg har sett av spillet, synes jeg det ser dødskullet. Ja. Det lå ute på den der premium, vet du, så jeg bare lastet det ned og spilte. Og, skal vi se, til slutt da, bare for å hoppe over, så har jeg også endelig, det spillet jeg var med skia fra sommeren, siden sånn etere ting. Eller, jeg kan hette det, jeg har også spilt Stray i sommer. Det gjorde jeg jo. Ja, selvfølgelig. Ja. Platinum, nei, det var ikke bare på Platinum. Nå rydda det da, det var ikke jeg enda. Nei. Kult spill, men jeg har endelig fått spilt spillet som jeg var mest giret på i sommer, Cult of the Lamb. Cult of the Lambs. Cult ja. Of the Lamb, jeg tror. Ja. Jeg er spent på å høre deg prate om det, for at, det var jo et spill som jeg synes så, liksom, så interessant ut. Så var jeg liksom sånn der, nei, bruker det gjerne for meg. Men så leste jeg det som gamer sa at det blir bedre jo lenger du spiller det. Og det er jo litt deilig å ha et sånt der langt prosjekt også da. Og så var det jo også billig, vet du. Så jeg endte at man plukket både det og det der Roller Drone, som vi også fikk servert på etter i sommer. Så da vil jeg veldig gjerne høre litt hva du har å si om Cult of the Lamb. Jeg elsker å spille. Sånn helt fra jeg så traileren, så har det liksom vært den der blandingen mellom søt og kontekst. Det er sånn, det er så rart, men det fungerer. Og jeg bare elsker det, for disse tingene er jo at det er også et Ron Rogue-like-spill, og jeg er jo egentlig ikke så veldig glad i den sjangeren. Men akkurat på Cult of the Lamb gir meg litt sånn den der Binding of Isaac-følelse. Som er en veldig positiv ting, fordi Binding of Isaac er det eneste sånn Rogue-like-spill jeg faktisk liker å spille. Det er veldig sånn fast-paced. Så selve Rogue-like-biten er jo sånn som Rogue-like er. At du, her starter du med et random våpen. Og en random spell. Eller, de kaller det for en curse. Og så skal du gjennom baner, da. Av ulike slag. Og så, når du... Først, du starter alltid med en sånn der PvE-arena. Og da går du fra rom til rom til rom. Til du prøver å finne, liksom, utgangen. Og så kommer du til neste... Da kan du velge mellom... Av og til står det bare spørsmålstegn. Det er en random ting. Men av og til kan det være enten mat, som trenger til å drive kulten din. Eller en ny sånn PvE-greie. Eller liksom penger og sånt. Og så helt til du da kommer til en boss, og så banker du bossen. Første gang du spiller igjen spillet, så må du bare banke bossen, og så går du ut igjen tilbake til kulten. Men senere så kan du liksom bare fortsette. Etter å ha tatt bossen. Og så kan du få mer og mer ressurser. Og når du ikke er inne i skogen, alt det på seg, og jakter etter monsteret, da driver du en kult. Eller en sekt, er vel det bedre norske ordet. Ja, nei, men vi kan godt si kult, da. Det heter jo å spille heter kult, så det er greit. Ja, men uansett... Jeg tror du bruker kult på norsk, faktisk. Jeg vet ikke. Jeg tror en sekt, det er kanskje helt. Ja, det er nok bedre norske ord, da. Det er det nok, helt klart. Men uansett, i sekten din, fordi i løpet av den der runnet, når du er ute i skogen, så kan du finne liksom folk... som du kan liksom redde for å få inn i kulten din. Og kulten din, så kan du kan være, hvis du er glad i character creators, så kommer du til å elske Cult of the Lamb. For hver eneste gang du får en ny innbygger, så må du designe den. Men ja, navn... det synes jeg er litt slitsomt, men det er jo, ja, men det er jo også bare leket. Ja, ja, ok, da er det jo kongen. Og så er det jo også bare leket ut av vers også. Så det, ja. Det er jo litt morsomt å designe i en sånn... Med en sånn stil så er det litt morsommere, tenker jeg. Ja, det er sant. Men det er sånn, av og til så bare la jeg den bare bli sånn som den er.
Fordi de har jo et design når du redder dem, men du kan endre det hvis du ønsker. Nei, men... ja, og så er det kjempegøy, fordi i kulten din så kan du liksom få dem til å... Og så må du liksom passe på at du... At de er fornøyde. For de kan starte liksom med å korrupte kulten din. De kan starte liksom opprør og sånt. Ja. Og det er kjempebra... Det hørte jeg på den ene dag, Ja. Så du må liksom hele tiden passe på at de har mat, du må passe på at de fortsatt stoler på deg. Jeg fant også ut i går, jeg har spilt dette spillet liksom hver dag siden det kom, som jeg startet en uke siden. Jeg har spilt det kjempe mye, jeg tror jeg har sånn 30, nesten 40 timer igjen eller noe. Men det er sånn at jeg fant ut i går, Jens stream faktisk, så fant jeg ut at jeg kunne gjøre det selv. Du kan til og med gifte deg med hele kulten, hvis du vil. Ok. Du kan ja, det er jo det vi alle drømmer om, det. Ja, ja. Så plutselig har du masse kultmedlemmer, og så kan du gifte deg med hele gjengen også, det er kjempegøy. Og så må du liksom passe på at, for ting er at jo flere du har i byen, eller kultene da, du lager en liten plass, jo bedre, altså jo fortere får du oppgradering. For du har forskjellige levels-systemer. Den ene er liksom bare leveler opp selve kulten din. Du unlocker nye bygninger du kan bygge, som for eksempel hjelper både enten deg eller hjelper dem. Og så har du også en annen der du hjelper deg på selve roguelike-delen. Så er det sånne oppgraderinger som du kan oppgradere hvilket level startup-åpner ditt er i. Du kan oppgradere liksom at du unlocker ulike typer våpen og sånt, og litt flere curses og sånt, og det er litt, så er det byen din kan hjelpe deg med da. Men overall, fantastisk spill. Ja, kongen. Ja. Det er nydelig. Det som var grunnen til at jeg ga deg sjanse, var for det første så var det jo typisk indie-pris da, det var litt billigere. Ja, og så tenkte jeg på det at i 2020 så var liksom mitt game of the year var jo Spiritfarer, som jeg hadde null tro på forhånd. Og 2021 så var det jo, i hvert fall tett opp under å være game, mitt av game og det, var jo da der... Deathstore? Unpacking? Unpacking, ja. Unpacking, som jeg hadde også null tro på forhånd, at det skulle være noe for meg. Så jeg tenkte at jeg har lært det siste året at jeg må jo prøve å utvide horisonten litt, og ja. Gis meg den sjansen. Så jeg er spent på å sjekke det ut. Ja. Jeg kom på bare to ting til. For det første, fordi i år så hadde jo Rune fra Level Up hadde jo en sånn der tre spill det er verdt å spille. På YouTube, eller? På YouTube, ja. Ja. Og en av de var et sånt, jeg husker jo at jeg har sett treierne før, men når han anbefalte det og jeg fant ut at det var på PlayStation, så kjøpte det meg en gang. Det heter Freshly Frosted. Det er et puzzle-spill hvor du skal lage donuts. Og det er sånn, det høres, det er ganske koselig spill. Det er veldig sånn fin musikk i det og sånt. Og det så greia er at du skal lage sånn conveyor belt, liksom, fra liksom, hvor de starter. Men så må du passe på at de er riktig rekkefølge, liksom, på at de får glasur, at de får strøssel, før de kommer til liksom, levering. Men er ikke det ganske nytt spill? Var ikke det spillet som vi så på E3? Vi så det på E3. Ganske sikkert på det var på Holsten Dark. Jeg også mener å huske at det var der. Men det kom ut i sommer, tror jeg. Ja, konge, men det er bra du sier det, da. Det er nesten. Et annet spill som også kom ut i sommer, er jo dette free-to-play Smash-klonen, som heter Multiversus. Ja, stemmer. Det også prøvde jeg en kveld, det var helt greit. Interessant, tror jeg. Veldig rart å se Arya Stark mot Shaggy. Ja, det høres rart ut, og da... Jeg har fått bekreftet at det er rart. Det er rart. Jeg er litt spent om de skal vist nok legge til flere karakterer etter hvert også, så jeg håper liksom jeg er litt spent på hva de velger. Warner Bros. Har jo det mye de kan gjøre. Plutselig kommer ja, Harry Potter. Absolutt. Harry Potter, det var det også i aller høyeste grad. Ja. Det er mulig. Masse mulighet. Sant det. Ja, det er vel det. Ja, det er jo null problem, egentlig. Altså, etter Arya Stark kom inn, så føler jeg at alle kan komme inn. Så lenge som de er liksom under den paraplyen. Men det tror jeg er meg. Ja, konge. Men jeg må bare si det at
Jeg fikk jo en sånn, jeg begynte plutselig så får du sånn, den der, får vi den, jeg begynte å tenke på spill som bare er deilig å spille. Som gir litt av den samme følelsen som Spider-Man PS4 her. Så begynte jeg liksom å tenke på sånne spill som kan gi meg noe av den samme følelsen. Den der utrolige, at det bare, spillet bare føles der å spille. Nå er jo Tony Hawk, Pro Skater, remaken er jo på PS Plus. Det er det. Det passer veldig bra. Så det er jo sånn type spill som veldig mange mener at jeg tror det er det å spille. Så valgte jeg å gi det der spillet, det der rulleskøytespillet til Sony. Valgte å gi det en sjanse. Fordi jeg tenkte jeg gir det en sjanse. Ja, Rollerdrome. Jeg tenkte jeg gir det en sjanse fordi det var billig og fordi kanskje det kan gi meg den følelsen. Så det var de to. Og så tenker jeg også at det spillet du nevnte, Øystein, med det der My Friend the Pedo. Det kan også være et sånt spill. Så jeg har vært litt sånn på utsikket til sånne spill nå. Så jeg tenker at det er i hvert fall tre gode kandidater der. Og så har jeg spilt Bloodborne. Og grunnen til at jeg spiller Bloodborne, det er fordi at jeg er på min andre gjennomspilling med det spillet. Og det er jo herlig med på det som egentlig er et ganske lite spill. For det er jo, Øystein sier da, at det er det desidert korteste FromSoft-spillet. Og det er litt gøy med et spill som man har unna. Og det er egentlig ganske lite, men det er utrolig mye man har misset. Så jeg måtte ta en andre gjennomspilling for å komme til de områdene jeg ikke klarte å komme til på første gjennomspilling. Ta de bossene jeg ikke har tatt. Og så var det jo en viktig ting for meg, eller hovedmotasjonen min, er jo å ta DLC-en, spille DLC-en. Og da har jeg tatt, da har jeg kommet til boss nummer tre på DLC-en. Denne hunteren med navnet Maria. Så der står jeg fast nå da i stedet. Ja, men da er det ikke så mye igjen. Nei, jeg har nok ikke så mye igjen, men det er bare sånn... ja, jeg er litt lei av å stå fast på bosser, så jeg må bare manne opp til å bli god i den bossen igjen. Ja. Men utrolig, utrolig gøy med spill som man har unna, men som man likevel har så utrolig mye mer oppdaget i. Så det er bare nok en gang med å skryte av leveldesignet til FromSoft. Det er fantastisk. Du har ikke vært nede i Challenge Dungeon heller? Det er korrekt. Det har jeg ikke. Der er det jo, så... jeg tror det er 26 bosser, så du kan ta. Ja, ikke sant, ikke sant. Nei, jeg har noen timer igjen med spillet, skjønner jeg. Det er et fantastisk spill. Du har vel det som favorittspill, har du ikke det? Kanskje nummer to nå, etter Elden Ring? Ja, det kriger litt opp mot Elden Ring, ass. Men det er jo helt oppi der, i hvert fall. Ja. Nei, men det var deilig å ta han der Ludvig, da. Ludvig var jo en drittboss, så han irriterte meg. Den ser jeg. Men jeg tok han til slutt. Tok han til slutt. Jeg tok faktisk også, fordi jeg har bare spilt DLC en gang. Eller det stemmer ikke, for nå har jeg spilt den en gang til, men jeg kjøpte den opp. Ja, jeg så det. For vi diskuterte dette på forsommeren. Kanskje du skulle kjøpe DLC liksom, for å spille det på nytt igjen. Så jeg så det var i gang da. Jeg så det at du kjøpte deg Definitive Edition, eller hva det heter. Game of the Year Edition, jeg tror. Så jeg skjønte at du skulle spille DLC, så det er jo veldig bra. Det er alt for gøy. Og til slutt så har jeg spilt et spill som jeg har rundet for cirka 10 år siden. Og som jeg egentlig har hatt lyst til å spille igjen siden jeg rundet det, men så er det timingen må ha vært riktig. Og så kom det en oppfølger i 2020 som heter Last of Us 2, eller Last of Us Part 2. Så da likte jeg jo ikke det spillet, så da måtte jeg liksom skylle bort skuffelsen min. Jeg måtte liksom få det litt på avstand før jeg kunne spille Last of Us 1 igjen. Men nå har vi jo denne, nå er det vel Last of Us Part 1, altså remaken, er jo rett rundt hjørnet. Den kommer nå. Så dette spillet... Ja, ikke sant? Det er vel en uke eller noe sånt at det kommer? Den kommer vel neste vei, ikke denne, men neste... Ja, neste vei da. Så ganske nøyaktig en uke siden til det kommer da. Men så da vil jo dette spillet blusse opp igjen. Folk kommer til å prate om Last of Us 1 igjen. Og da ønsker jeg å ha Last of Us 1 frist i minnet. Fordi at det er et spill som kommer til å bli pratet om, som du sier, neste uke. Det pluss at det kommer en tv-serie neste uke. Nei, unnskyld, neste uke. Neste år. Som gjør at jeg ønsker å ha denne storyen og dette spillet frist i minnet da. Så jeg tenkte at hvis jeg ikke starter på det nå, så det er nå eller aldri, nå må jeg spille Last of Us 1. Og jeg var litt, i og med at jeg ikke likte Last of Us 2, så jeg var liksom litt redd for at kanskje jeg ikke kommer til å like Last of Us 1 lenger. Men jeg gjør det altså, jeg liker Last of Us 1 veldig, veldig godt. Så jeg har ikke fått ødelagt dette mitt favorittspill. Det er et fantastisk spill. Jeg håper Mathias får fingeren for å spille det snart. Men jeg skjønner også litt hvorfor jeg ikke likte Last of Us 2. For
Jeg synes at Last of Us 1s største styrke er samspillet mellom Joel og Ellie. Jeg elsker Joel som protagonist. Men du, jeg elsker Ellie som... Joel, ja. Joel, ja. Jeg sliter litt med det navnet. Det er Joel, det er navnet jeg sliter med. Jeg gleder meg til Joel. Ja, men jeg sliter faktisk litt med det navnet. Hva er han egentlig heter? Han heter jo ikke... Hva er han heter? Joel? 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 Joel. Ja, det er typisk. Det er et par ting jeg sliter med. Jeg sliter med å si navnet Joel. Og så sliter jeg med å si... Yumi, da. Det er helt riktig, Mathias. Det er helt korrekt. Men vi har alle våre misser. Vi har alle våre misser. Yes, og mistresses. Nei, nei. Det var ikke det du mente. Ok, ja. Mm. Joel. For jeg ja, drit i det da. Poenget er Joel. Det er faktisk en navn jeg sliter med meg. Det gjorde meg oppmerksom på. Vi hadde faktisk ja, en liker, ja. Gjest i podcasten for ikke så lenge siden. Helt Joel. Ja, jeg vet Joel. Det. Det er helt riktig. Da måtte jeg kommentere det, og da var det sånn. Jeg var usikker om det var et artistnavn eller ikke. For det er så unikt å hete det. At, jeg bodde det på. Jeg bodde i kollektiv med som heter Joel. Du gjorde det? Ja. Som var norsk, liksom? Han snakket norsk, men han var ikke fra Norge. Nei, men da har du noe unnskyldning for hvorfor han heter Joel, da. Da er det ikke så rart, da. Hvis han ikke er opprinnelig fra Norge, så synes jeg ikke det er så rart. Men for å komme til poenget, da. Så jeg elsker Joel som protagonist, og Ellie som sidekick. I toeren så er jo ikke Joel, han er jo ikke protagonist, og Ellie er ikke sidekick. Ellie er protagonisten. Da synes jeg på en måte begge de to karakterene dessverre så blir det ikke de så gode. Det føles ikke godt å henge med dem. Og det skjer også for mye med Ellie. Altså, Ellie er 14 år i eneren, 18 år i toeren, og hun har utviklet seg for mye som person. Hun har blitt en helt annen person. Og det er hovedproblemet mitt med Last of Us 2. Du liker ikke noen av de er så gamle. Jeg skjønner at du kan vinkle det der. Det er helt greit med 18-åringer, men problemet er at jeg har ikke fått blitt kjent med den 18-årige gamle jenta. Det har skjedd for mye i livet hennes som ikke jeg har fått vært med på. Og hun har gått fra å være en veldig kul 14-årige gammel jente til å bli en 18-årige gammel drapsmaskin. Og den reisen her, er jeg ikke investert i dessverre. Eller jeg klarer ikke helt å tro på den når jeg ikke har fått vært med på reisen. Så jeg begynner å skjønne litt hvorfor Last of Us 2 ikke falt i smak. Og jeg har sagt det før, jeg synes også Last of Us 2 er for langt. Last of Us 1, altså mange mener at Uncharted 4 er for langt spill. Uncharted 4 er 16-17 timer. Last of Us 2 er dobbelt så langt som Uncharted 4. Bare for å sette ting i kontekst. Men jeg synes det er utrolig deilig å spille Last of Us 1 igjen. Nå har jeg kommet til høsten. Gleder meg til å fullføre det. Jeg tipper jeg cirka halvveis. Nydelig. Ja. Og så er det sånn, nå som kommer Remix, så er det jo ingen unnskyldning å ikke ha spilt, egentlig. Nei, og så sagt, jeg ønsker å ha den storyen frisk i minnet, fordi jeg skal sammenligne med TV-serien neste år. Og nå kommer jo faktisk media til å skrive litt om det spillet igjen, i og med at, som du sier, det spillet som da het Last of Us for 10 år siden, men som nå heter Last of Us Part 1, når det kommer ut på nytt igjen neste uke. Da kan vi gå til Nise, Mathias. Jo, jo, jo. Og det tror jeg og han der, Jon Edvard, vil være takknemlig for. Fordi han har suttet og ventet her i evigheter på å få se den... Nei, forresten, det er ikke Jon Edvard enda. Først er det Resrull. Og han er jo litt mer utålmodig å se det med. Og der var det på tide med ny informasjon innen spillelektronikk. Eller... Nisse! Yes, og da var det klart for ny informasjon innenfor spillelektronikk. Og det er rett og slett våre spillnyhetsspalter. Og ja. Noen av dere har vel litt mer på hjertet her enn det jeg har akkurat nå. Hvis skal vi bare ta elefanten i rommet først, eller... Hva tenker du på? En trailer som, ja, du vet, ja. Av et lite spill som kommer neste år. Jeg tror ikke så mange har fått det med seg, egentlig, men... Nei, ja, skal vi dit, da? Altså, jeg vet ikke, jeg har ikke så veldig mye, jeg føler ikke den traileren gav så mye.
Utenom kanskje sånn, for meg så var det i alle fall litt hype utifra den traileren. Men det er på grunn av at det er mer faktisk litt det, men det var ikke veldig innholdsrik på en måte, men samtidig så... Nei, jeg føler det bare liksom... Er det liksom en story man skal følge, der man skal inn i... der man blir nødt til å bruke litt unforgivable curses og vil bli fucked på grunn av det, eller...? Jeg vet ikke, altså, de har jo sagt hele veien at det er valgfritt, holdt jeg på å si. Så jeg føler bare at de på en måte presenterte mer den unnskyldningen. At det kanskje... Jeg vet ikke. Jeg føler liksom ikke den traileren ga... Altså, det var en trailer. Men jeg har sett den en gang. Jeg har ikke skatt å sjekke så mye mer på det, men for meg i hvert fall føler jeg ikke at den ga så mye. Ja, trailer... Sånn, en gjensynlig trailer pleier ikke å være så veldig mye lenger, sånn, egentlig heller, men... Nei, men de pleier jo å gi meg noe informasjon, som jeg på en måte føler ikke, altså, jeg føler ikke at den ga meg noe nytt. Jeg skjønte ingenting bare... den der pre-order-pakken. Jeg skjønte ikke hva som egentlig var der, uten å være å få spille 72 timer tidligere, men liksom. Ja, og så fikk du noe eksklusiv hest, eller noe? Jeg synes det var en veldig kul trailer, ja. Fordi at... fordi jeg var... det de avdekker der er jo at det virker som det er en av questene i spillet. Så skal du da avdekke svart magi. Og så virker det som at du får valget. Sånn som jeg leste traileren, så får du valget om du da vil bare stoppe andre trollmenn i å bruke svart magi, eller om du da faktisk vil bruke disse utilgivelighetsforbannelsene til egen fordel. Det var sånn jeg tolka det. Og det synes jeg var spennende, fordi at det er, jeg synes jo det er, hvis man faktisk kan, uansett hvilket hus man er i, bruke disse utilgivelighetsforbannelsene, så åpner jo det opp til litt mer valg. Og det, vi fikk jo se det på, som Øystein, for eksempel tidligere vi pratet om dette, så var det en Griffing-elev som brukte Avada Kedavra. Men jeg synes det er spennende. Og forrige gang vi fikk en trailer, så var det gameplay-trailer på et kvarter. Så det er liksom, vi kunne ikke forvente noe mer enn det vi fikk den gangen her. Så, nei, jeg synes det var bra. Og så diskuterte dere hva som vi får som ekstra innhold. Det var de der skapningene, ja. De der... De som kan se... Som jeg aldri husker navnet på. Ja. Du har sett døden for å se dem. Ja. Jeg er litt skuffet av at det er forhåndskjøp eksklusivt, da. Ja, men det er liksom... Nei, men det er en elefant i rommet, da. Hvor vanskelig tilgjengelig er det? Det er en elefant i rommet, og det er jo at spillet kommer 10. februar. Mm. Vi må jo skryte av meg der, for jeg fikk jo rett i at det spillet ble utsatt, og kommer det månedsskiftet i januar-februar. Så det er jo... Det var jo litt snikskritt, må være lov. Det skal jo sies at jeg trodde også at God of War skulle bli utsatt til neste år. Det har nå fått dato 9. november, så jeg traff på Hogwarts Legacy, bomma på God of War. Jeg må ærlig innrømme det. Det jeg skulle si var at Digital Deluxe Edition åpner opp for å spille 3 døgn tidligere. Er det noen av dere som kommer til å benytte sjansen? Jeg kommer til å gjøre det. Vanskelig å si. Men jeg har også mest flere lyst på den, hesten. Jeg hadde gjort det. Mathias. Det er liksom spørsmål. Er det liksom rett? Det er så vanskelig å si på en måte. Siden er det da den edition som blir den vanlige å kjøpe etterpå, med tanke på prisnivået, eller? Ja. Siden man har alt det her med digital deluxe og alt, ja. Ja, du må jo regne med å legge på et par 300 kroner, da. Ja. Jeg hadde gjort det hvis... Du kan si det sånn at Hogwarts Legacy er kanskje første spillet siden Red Dead 2, at jeg ville vært villig til å betale ekstra penger for å spille tidlig. Men jeg er på ferie når det kommer ut, så jeg kommer ikke til å få spilt det på dag 1, uansett. Så det blir ikke det for meg, det gjør det ikke. Men det er nok også eneste grunn til at jeg ikke kommer til å gjøre det. For jeg er utdannet når det spillet slippes, så da, da blir det ikke gøy på meg 10. februar. Jeg regner med at jeg blir der
Jeg tror jeg her i hvert fall, så jeg tror jeg kommer til å gjøre det. Nå, de siste månedene, så føler jeg ikke at jeg har gjort annet enn å jobbe, egentlig. Så jeg vet jo ikke hvordan ting kommer til å se ut i februar, så det er jo en greie. Ja. Det må jo vite litt. Nei, selvfølgelig. Ja, det er jo det, da. Det er ikke noe vis å, det er ikke noe vis å betale for 3 døgn tidligere hvis du ikke har tid til å spille her de 3 døgnene. Det er der jo på en måte håpløst. Men jeg har bestemt meg for å ha ferie, da. Dette er første gang siden Red Dead 2 at jeg kommer til å ta et ferie for å spille et dataspill. Så det er nice. Du har tatt deg ferie for å spille? Nei, altså, jeg har planlagt det. Okay. Nice. Første gang siden Red Dead 2. Så det, jeg tok jo også ut ferie på Cyberpunk, men det ble jo utsatt, så det endte jeg opp med å... Jeg fikk jo ut, det var jo ikke noe Cyberpunk som jeg kunne spille når jeg hadde den ferien min, så da ble det andre ting. Så det, ja. Det sånn er livet. Da blir det andre måler. Nei, men det er som jeg og Mathias diskuterte litt på Messenger i går, da, at spillet har jo blitt utsatt, men vi har tullet mye med det på Radio Nordi tidligere, at spill som ikke har dato kan vi ikke si at skal komme. Altså, det er først når det får dato at vi kan begynne å snakke om en sikker lansering. Så jeg føler at både God of War og Hogwarts Legacy er ganske bankers nå, altså. Ja. Jeg tror ikke det blir utsatt igjen, eller på en måte... Ja. Dette her var jo bare... Nei, vi kan ikke komme med en dato. I hvert fall, så liksom... Ja. Jeg føler liksom når de skulle starte forhåndskjøping i morgen. Ok. Og jeg føler at når du har startet forhåndskjøping, da er det på en måte, da skal du ha en god unnskyldning for å utsette det igjen. For jeg føler det er liksom, så lenge du ikke har tatt penger for spillet, så føler jeg det er helt ok å utsette det en måned eller to. Sånn skal det sies at Cyberpunk ble vel utsatt 2 ganger etter forhåndskjøpene ble utrengelig? Ja, men det er et krisetilfelle. Jeg føler liksom at ja. Vanligvis er skapelig folk. Det er det samme at nå har jeg tro på at God of War kommer i november, fordi at de har startet forhåndskjøping. Ja, men det er liksom... Jeg også synes at det er greit at de tar ut til spill når de ikke har tatt det betalt for det enda siden. Ja. Det er jo egentlig... Det går jo bare utover de selv ofte, på grunn av at det tar lengre tid før de får inn penger. Jeg føler at hvis du har... jeg føler at... hvis noen utsetter et spill du har forhåndskjøpt, så er det en bra nok grunn for å få en refund. Fordi at da får du... Fordi hvis du på en måte kjøper for å få en viss dato, fordi da får du jo ikke det du har kjøpt til da du har kjøpt det til. Altså, når du forhåndskjøper noe, så vet du at da er det tilgjengelig... Da har du ikke noe tilgjengelig med en gang, men du får det tilgjengelig da. Og jeg vet at for eksempel de fleste steder så er det sånn at hvis du... Fordi det som er problemet med ofte med forhåndskjøping, er jo at du kan ikke refunde det, fordi at det er godt sannsynligvis, hvis du får en kjøp noe, de fleste sånne refund-ting, du får ikke lov til å refunde det etter en måned eller noe. Ja. Så derfor er det, hvis du får en kjøp noe 2-3 måneder før det kommer, så får du jo ikke mulighet til å refunde det uansett. Men det burde vært et unntak hvis produktet ikke kommer. Ja, siden refund burde vært så lenge etter på lansering. Ja. Men igjen, da har man early access-spill, da. Apple, men da burde det vært siden... Ja. Til det er tilgjengelig, vil jeg si, egentlig. Ja. Fordi at hvis det er early access, så har du jo mulighet til å spille det. Men ja. Men skal vi snakke om andre ting? For det er mye... Ja, jeg har et spørsmål til dere. Er det bare jeg som er skeptisk til flyvingen i spillet? Nei. Jeg er også... Mathias, flyvingen spiller? Jeg vet ikke helt. Jeg har ikke satt med noe mening om det. Nei, det er ærlig da. Det er ærlig spørsmål. En som er skeptisk til det, og en som er usikker. Det er ikke... Altså, av alt vi fikk se i det gameplay-traileren, så var det som jeg synes var dårlig. Men, det så litt stivt ut. Det så stivt ut. Men altså, jeg tenker jo at de bygger jo ikke spillet rundt å fly. Så det er på en måte... Det driter jeg... Så lenge jeg ikke blir tvunget til å fly hele tiden, så går det veldig bra. Ja, det spørsmålet som er spørsmålet. Jeg må si en ting. Ja. Nei, men vi gleder oss. Også synes jeg det er litt sånn... I gamle dager så var det sånn alle spill skulle ut før jul, ikke sant? På grunn av at det skrekker julesalget. Men hvis det er én lisens her i verden som ikke trenger
og rekke julesalget for å selge kopier, så er det jo Harry Potter-lisensen, da. Så det er liksom, det er bare tull når du sitter med så stor lisens. Ja, men samtidig, det hadde vært et perfekt julegave for den, for den er jo liksom barnevennlig franchise. Så absolutt, det vært, men det er også veldig... Det er jo en styrke at, at det ikke kommer til jul, for da får du jo de to måneder ekstra med pussing, så... Ja. Så jeg tror det er veldig synd at det ikke kommer til jul, da. Jeg tror Nei, jeg synes, at, jeg synes det bare er bra. Jeg tipper at det er sånn at de har en veldig sånn stolthet, de som jobber med Hogwarts Legacy. De er livredde for liksom, å fucka det opp, siden dette er et, det er et tydelig et hjerteprosjekt for de som jobber der. Ja, det er jo, det så man jo bare på de klippene med folk, med de utviklerne, eller med noen, noen i teamet da, som vi fikk se på den 20-minutteren. Ja. Det var tydelig at de var stolte av å jobbe på et Harry Potter-spill. Dette var et spill de har offret blod, svett og tårer for, og som de virkelig ønsker at skal bli bra. Ja, og så virker det ikke noe med at det er crunch heller der, liksom. Ja. Det jeg er mest spent på er egentlig combaten, for jeg håper den er bra. At det er gøy å drive med combaten, for det virker som at det er en del combat i spillet. Men jeg er litt engstelig på combaten. Det er det eneste, egentlig. Jeg er helt enig. Men jeg må sende en kaktus i posten til Sony. Du lager da en remake av et 10 år gammelt spill. Ja, jeg snakker om The Last of Us Part 1. Så hører jeg en Level Up snakke om at det skal koste... pris tilsvarende et PlayStation 5-spill 800 kroner, det, sånn kan vi ikke ha det. Det er ikke lov. Du kan ikke lage et 10 år gammelt spill, og ja, jeg vet at jeg har brukt masse ressurser på det spillet, men det er uansett veldig mye billigere å lage og pusse opp det spillet litt grann, enn å lage et helt nytt spill. Så at det spillet koster 800 kroner, det synes jeg faktisk er god nok grunn til å ikke kjøpe det. Altså, det hadde jeg ikke kjøpt. Hvis jeg satt med PS5 nå, så hadde jeg ikke kjøpt det. For dette, det hadde det kostet like mye som liksom, spillet kom der. Altså, hadde det kostet 600 da, eller 599, liksom? Ja, 500 for meg er det litt sånn, da begynner vi å snakke blodpris for et 10 år gammelt spill også. Ja, men det hadde på en måte vært... Altså, det er liksom det der at... Det er bare å kjøpe PS4-versjonen. Ja, ja, og det kan jeg også si at jeg har fått bekreftet det for meg det noen at når jeg sitter og spiller, det spiller jeg har spilt da, det er jo denne sommeren, det er jo ikke PS3-utgaven, det er jo remasteren til PS4, men jeg har fått bekreftet nå at det jeg har sagt hele tiden, det spillet trenger ikke noe remake, for det spillet er meget bra i sin gamle prakt, og det husker jeg du også sa til meg, Øystein, når jeg var litt skeptisk til å spille gamle spillet om igjen, så husker jeg, for du har spilt for et par år siden du også. Da sa du at det spillet holdt deg mer enn nok. Det er det, så absolutt. Så, nei, det synes jeg ikke er bra, rett og slett. Og det viser igjen hvor grådig Sony er om dagen når du samler inn med Microsoft, der du har Game Pass. Nå må Sony skjerpe seg. Ja. Mm. Ja, den er litt stiv. Fordi det er sånn 799. Altså, det er jo et fantastisk spill. Men... Ja, men de har ikke noe å si, den er 10 år gammelt. Ja, det er liksom det at du får sikkert, hvis du kjøper PS4-versjonen bruk, så får du bare 100 rings, liksom. Det spillet er så, altså, nei, jeg skjønner meg ikke på det. Jeg kan, når vi først er her da, bare for å, det er gøy, så skal jeg sjekke hva The Last of Us Remastered koster på salg. På PlayStation Store. Gjør det. En futs må jo få råd til alle dressene sine, vet du. Suits, ja, det er vi glad i. Vi elsker suits, det er best vi vet. Nei, jeg synes det er liksom, jeg har sagt det mye de siste årene etter PS5 ble lansert, at Sony har gjort mye rart de siste årene. Men vi må kunne ta det da, vi må kunne disse dem. Altså, når de fortjener kritikk, så skal de få det. Vil dere høre hva det laveste remasteren har blitt solgt for. For det første, ja, gjerne. Hvis du kjøper det til full pris, så koster det $20. Så vil si 200 kroner ish. For remasteren. Men hvis du kjøper på salg, så kan du få det helt ned til $599, altså 60 kroner. Ja, jeg tipper det er noe sånt jeg kjøper for. Ja. Jeg tipper jeg plukker det opp for en 100 kroner på sommersalg, jeg mener det. Så det er sånn... Remasteren. Remasteren,
Ja, den gamle, ja. Det som jeg spiller. Ja, ikke sant? Akkurat det. Så du har ikke angre på det, Mathias. Det er det som er original, det er det som er den originale Last of Us. Det er det som er klassikeren. Ja, det fungerer helt klart bra da. Det også. Det er jo litt gøy å spille original nå, på en måte. Det blir ikke helt originalt, det nye. Ja. Hvis jeg kan komme med noen nyheter, så vil jeg si at i går så fikk vi en ny trailer på det der Pinocchio-spillet, hvis det er. Det der veldig FromSoft-inspirerte Pinocchio-spillet, der jeg har skrevet Pinocchio møter Bloodborne. Ja. Og det er jo et spill som jeg har hørt om veldig lenge. Men jeg har liksom ikke, jeg har liksom ikke skjønt hvor langt unna det er og sånn. Nå fikk det vel bekreftet at det skulle komme i 2023, var det ikke det? Ja, det var noe sant. Da satser vi på at det er maks et år unna. Ja. Ja, det er jo mye. Og det er et spill som jeg er veldig spent på, for det er jo veldig mange sånn som Sebastian Brynne sa, som elsker FromSoft så mye, er liksom spent på om det spillet der er knekker koden, om det er et spill som han har lyst til å bruke tid på. Det er spennende å se. For det er jo litt sånn, det er litt det som er problemet med FromSoft-kloner, at det er veldig mange som går i fella at det bare, som du har sagt, Øystein, det er FromSoft bare litt dårligere. Men ja. Hvis ingen går i fella, men passer seg for den, skal snart få spille Bloodborne igjen, eller dø i Bloodborne. Ja, den er ikke så dum, den. Ja. Nei, men jeg er litt spent på det spillet der, men jeg tviler på at det blir 10 av 10 spill, men det er gøy å se at det nærmer seg utgivelsen nå, for vi har hørt noen spill i et par år nå, så det er på tide at det nærmer seg en utgivelse. Jeg husker sommeren 2020, så husker jeg at Persona 4 ble bekreftet til PC for første gang. Ja. Og da husker jeg sa det at det er så bra at det spillet der blir tilgjengelig for flere, at det blir enklere tilgjengelig, tilgjengeligheten på det spillet blir større. Og så sa jeg også at kanskje vi nærmer oss min store drøm å få Persona til Switch. Og det har vi ikke pratet om, for det var jo etter Nintendo-nyheten, var jo etter E3. Men nå får vi altså Persona 3, Persona 4 og Persona 5 til Switch. Det er jo så deilig! Yes, endelig kongespill, yeah. og det er ikke bare de spillene, men det er de beste versjonene av de spillene. Persona 4 er jo ikke til PlayStation 4 engang, så det er jo det er bare helt fantastisk. Ja, for det var egentlig Vita, den golden versjonen, den som ja, det er golden versjonen som har vært eksklusiv på Vita. Ja. Eller PS Vita, PS Vanda, som Stian liker å kalle det. Ja, fy faen. Den har jeg ikke hørt for, faktisk. Den var bra. Den, ja. Åh, det er liksom, skal man si til deg at du er morsom? For det, da blir det ikke mindre av det fremover. Hvor var det jeg var? Jo, men altså, jeg har jo en brandfakkel med at alle spill med rulltekst er bedre enn alle spill uten rulltekst. Jeg har også en liten brandfakkel på at alle turbaserte spill bør spilles holdt. Og selv om Switch ikke er en holdoverkonsol, så er det jo en hybridkonsol. Hadde du spilt personerspillene? Eller? Jeg har begynt på 4. Det er 4-eren som jeg er mest interessert i å spille. Ok. Men nå skal jeg plukke det opp. Akkurat som Dagen Rumpa, så får jeg nå mulighet til å tette de spillhulene her på en konsol som jeg har lyst til å spille turbaserte spill på. Som jeg sa. Okay. Nei, altså det har jo ikke vært tilgjengelig. Altså Persona 4 har jo ikke vært tilgjengelig. Ja, det er jo Vita. Og PC Vitaen min er litt sånn, har vært litt ustabilt, så jeg har liksom ikke tørt. Ja, jeg trenger ikke å gå i detalj på det, men poenget er at når batteriet på Vitaen min er tomt, så må jeg koble inn lader. Mens når batteriet på Switchen er tomt, så kan jeg bare putte den i dockingstasjonen. Det er en stor, forskjell også. Ja, det er sant. Men poenget mitt da med er at Switchen er jo hybrid, så du kan ta med deg den, hvor enn du er i verden, så kan du ta med deg Switchen og spille Persona. Og det beste av alt er jo at Persona 4 og 5 hadde jeg forventet, men at det i tillegg kommer Persona 3, og det er den beste versjonen av alle tre spillene. Det her blir konge, nydelig, altså det er tre av tiendes beste spill, uavhengig av sjanger. Så det er helt fantastisk. Og du, Mathias, du har vel begynt på femmeren? Jep, og det er ganske bra. Kort oppsummert, 5-eren er det beste Persona-spillet, men 4-eren har det beste storyen. Det er derfor jeg har lyst til å spille 4-eren, for det er det beste storyen jeg har gjort. Ja. Men 5-eren er det beste spillet, da. Og så
En ting som jeg ikke fikk sagt før etere, det er at Monkey Island 3, for faen! Kanskje den største spillnyheten for meg i år. Det er at Monkey Island 3 bare er en måned unna. Ja, det annonserte de i går. Og ja, jeg vet det. Og det har jo kommet et Monkey Island 3 og 4 og 5 og sånn. Men jeg har bare spilt OG Monkey Island. Jeg har kun spilt Monkey Island 1 og 2. Og dette er jo en av liksom hovedmennene bak Monkey Island som lager sin versjon av Monkey Island 3. Så dette her er jo som jeg får oppfølgeren på Monkey Island 1 og 2. Så det er fantastisk. Det er dødsgøy. Og det kommer til Switch og alt mulig. Og Switch er en perfekt plattform for Pekorik. Så dette her blir konge. Har du fått med det? Du har sett traileren? Som de slapp i går? Yeah. Da, ja. Men hva synes du om forhåndskjøp-bonusen? Nei, jeg var litt trøtt når jeg så den, så jeg husker ikke detaljene, faktisk. Og ja, der du får en hesterustning, som er veldig fin å ha i inventoryet ditt. De bekreftet at du kan kun ha den i inventoryet ditt, men du får en hesterustning, da. Ja, og det er jo en yngre hesterustning, da. Det er jo en nod til den første DLC-en ever. Ja, hva er det? Ja? Det er en hesterustning i Morrowind. Du var den første DLC-en noensinne. Ja, Morrowind var det. Ja, jeg blandet sammen. Jeg trodde det var Skyrim, men det var Morrowind, selvfølgelig. Ja. Så ja, jeg synes det er veldig gøy. I hvert fall det at du kan ikke gjøre noen ting med den. Du kan kun ha den i inventoryet ditt. Og det får du hvis du forhåndskjøper spillet. Det er at det er veldig morsomt. Så løp og kjøp. Og så, så liksom Monkey Island 3. Jeg har jo... Ja, nei, det er jo det er et spill jeg elsker, altså Monkey Island 1 og 2, det er et spill jeg elsker i en sjanger jeg egentlig ikke liker. Så ingen regler uten unntak. Så det er konge at jeg kommer, og som du sa, fikk vi dato i går. Hva var datoen? 19. september. Ah, nydelig. 3 uker unna, eller kanskje 4 da. 4 uker unna. Ja. Det er beautiful. Det er nærmere. Og så, skal du si det mer? Ja, skal du si det mer Monkey Island rett og slett? Hva synes du om egentlig den grafiske stilen? For det har vært en veldig stor... Ja, jeg driter i det. Altså, den grafiske stilen er sånn... Det er akkurat det. De har en skjerm. Og det er liksom sånn... De som vokste opp med de klassiske spillene, de likte ikke den der remaster som jeg har spilt, ikke sant? Og jeg synes for meg er det Garbage, ikke sant? Det er den remaster-looken. Så det har jeg ingenting imot. Altså, det er helt, helt greit. Ikke noe problem med det. Men i det jeg sitter og scroller gjennom Facebook i går, så ser jeg plutselig at det er et Tintin-spill under utvikling. Og det er jo liksom det er også enormt stort for meg, for det er liksom to av mine favorittting i barndommen er jo Harry Potter og Tintin. Så nå er det liksom ikke bare en av de der tingene jeg elsker i barndommen, men to av tingene som nå har et spill underveis. Så det er jo helt konge. Og det kommer til PS4, PS5 og Switch og alt mulig. Aldri, jeg har ikke hørt om det før, men det skal komme neste år, så det har vært utvikling i lang, lang tid. Det har ikke jeg fått med meg heller, faktisk. Så det er dødskult. Og så husker jeg også, jeg husker at Tintin, det fikk jo en animasjonsfilm i 2011. Så det spillet, eller altså den filmen fikk et spill da, basert på den filmen. Og det var jo ikke et drabba spill, liksom, men det var jo sånn ternekast 3-4 spill, liksom. Så det her virker mye, mye kulere. Det her virker som de liksom har satt seg ned og tenkt på liksom, hvordan skal vi, de har ikke tenkt hvordan skal vi lage et bra dataspill, de har tenkt hvordan skal vi lage et bra Tintin-dataspill. Så nei, det der synes jeg så, jeg tror de slapp 3 screenshots eller noe sånt i går, så det så dødskult ut. Så det var liksom, ja, jeg fikk lyst til å spille det med en gang. Så, og det kommer neste år, og har vært i utvikling mange år allerede, så det kom helt ut av blå for meg. Eneste grunn til at jeg fikk det med meg var fordi at jeg følger... Jeg tror jeg er fan av Tintin på Facebook eller noe sånt, så det var derfor jeg fikk det. Og det var en utrolig kul nyhet å få på en tirsdagskveld. Ja. Var det alt du ville snakke om? Jeg har et par punkter i hvert fall jeg vil nevne. Ok. Nei, altså, jeg har et par... jeg må bare nevne noen spill som har kommet ut siden vi pratet om det i sommer. Okay. For det er jo en del, det er jo noen spill vi så på E3 i sommer som er på vei ut nå, ikke sant? Jeg nevnte Stray, det har du rundet, det er ute. Ja. Så er Roller Drone, som jeg nevnte, det der rulleskjøttespillet med gønnere, ute. Mm. Og så er... Hva sa du?
Cult of the Lamb snakket vi om tidligere, det er også... Ja, Cult of the Lamb, ikke minst, ikke minst. Veldig bra. Så er det der Walk with Yaya, det der Pokémon... Ja, det spilte, er. Eller, det spiller med Pokémon-grafikk. Grafikk. Der du skal gå tur med bestemora di. Det er enten ute eller rett rundt hjørnet. Det, jeg tror det kommer denne uka. Hvis det ikke er ute, så kommer det denne uka. Så det må vi merke oss. Det har jeg satt på lista at jeg skal prioritere. Og så er jo et av, et av spillene jeg hadde på topp 10-liste med, det er også ute. For det er det der Gravity Falls-inspirerte spillet Lost in Play. Det er også ute nå. Og så nå er det ikke bare to, nå er det ikke bare ett pek-og-klikk-spill jeg gleder meg til, men to. Både Monkey Island 3 i september og Lost in Play i august. Så det er to spill, to pek-og-klikk-spill på en måned nå som jeg gleder meg skikkelig til. Så det er litt unikt. Ja. Det må, det har jeg også lyst til å sjekke ut. Ja, jeg er konge. Det er, jeg er veldig glad i det jeg har inspirert av. Så. Ja, ikke sant? Nei, det der har jeg så skikkelig tro på. Det så ut som det beste fra de gamle pek- og klikkspillene, men også modernisert. Så, det, så liksom, gameplay er mye bedre enn de gamle spillene. Så det der gleder jeg meg enormt mye til. Og så må jeg også si en siste ting, og det er at... Et spill som jeg også hadde trua på i august, det er jo Saints Row rebooten. Det fikk to replace fire. Ja, det fikk to replace fire, så det tror jeg ikke vi skal glede oss til lenger. Så... Det har jeg egentlig aldri vært noe gira på, så... Nei, nei, det er greit. Men jeg hadde litt trua på det. Da tror jeg heller du skal spille Mafia 1 og 2, i stedet i hvert fall når du har de mulighet til å laste ned de gratis. Så kos deg med Mafia 1 remake. Sterk anbefaling fra meg. Og så for å avslutte her så må jeg bare disse Ubisoft litt, for det er jo en hobby jeg har fått de siste par årene, og disse Ubisoft. Ubisoft skal ha en høst reveal, og da har de vært ute og meldt litt på forhånd. Skull & Bones har kommet opp av hatten som en kanin opp av hatten. Plutselig er Skull & Bones tilbake. Kommer de i år? Ja. Jeg husker ikke, det skulle komme innen mars 2023, ja. Så jeg husker ikke hvilken riktig dato det var. Det er relativt rett rundt hjørnet, med tanke på at vi har ventet på å spille 5-6 år, så er det relativt rett rundt hjørnet. Ja. Beyond Good and Evil, hold dere fast, Beyond Good and Evil 2 er ikke dødt. Jeg var jo sikker på at det var dødt, men de har gått og sagt at det er ikke dødt. Jeg tror de har blitt på nytt med det spillet, men det er altså ifølge Ubisoft ikke dødt. Da er du litt treg når du må gå ut og si at det er ikke dødt, akkurat som at du skal liksom si på sosiale medier at jeg er ikke død. Ja, men det er det som er så gøy. Det er derfor det er så morsomt, for alle har jo trodd at det spillet der er dødt, ikke sant? Og så er det sånn, men liksom, hvorfor tror vi det er dødt? Det er fordi de har valgt å ikke si noe om det på to år. Og det er sånn, det går ikke bra med utviklingen av et spill som man velger å ikke si noe på, si noe om på to år. Det er ikke sånn et veldig styrketegn i det utviklingen av det spillet. Og så sist, men ikke minst da, et spill som jeg følte, skal det være noe vits i å spille, så må det komme i november-desember i år, fordi nå kommer det, det kommer den der nye filmserien med Avatar, alle de Avatar-filmene. Ja. Så skal det være noe vits i med Avatar, så må det komme rett i forkant av den filmen. Det ble nå utsatt til tidligst mars neste år. Så det er sånn, da tenker jeg, når du ryker på en utsettelse på det spillet, så tenker jeg, da kan du like godt utsette et år. Da kan du like godt ta den november 2023. For det er liksom, det er ikke noe vitsig. Det må lanseres i forbindelse med filmen, hvis det skal være noe vitsig. Og jeg tror også det er et åpen verdensspill, og da bør de ta 12 måneder ekstra på det spillet. Det tror jeg det er bare godt på. Ja. Men, jeg må jo si det også, bare for å avslutte her, at jeg elsker jo disse Ubisoft, men jeg må jo si at jeg begynner å glede meg litt til hva de har å vise til denne høsten, for nå føler jeg at de kan ha litt store ting på i bakhånd, da. Ja, det er spennende. Når er det de skulle ha den showcasen sin igjen? Jeg har skrivet opp datoen, men jeg kan sjekke etterpå. Og så må vi heller ikke glemme at det er jo, mens vi sitter og prater nå, så er det Future Game Show. Så vi må få oss Future Game Show i løpet der det også. Ja. Men, nå begynte du nærmere ferdig, for jeg har lyst til å snakke om litt om høydepunktene fra i går. Som du ikke har nevnt. Selvfølgelig. Det er kongen. Det er gøy. Ja. Skal vi, for jeg har et par. Vi kan starte med Dead Island 2. Er tilbake. Hey! Etter 8 år. Ja. Fra forrige trailer. Hva skal jeg si?
Det er en ting jeg lurer på. Fordi at i sommer kom Goat Simulator 3 med en trailer som var en joke og var liksom en parodi på Dead Island 2-traileren. Og det er samme år som de på en måte kommer tilbake. Er det, jeg lurer på om det er tilfellig. Det virker litt sånn... Hva er oddsen for det? Hvis jeg skal være helt ærlig, så det høres for godt ut å være sant, men det er 100% tilfellig. Jeg tror det er det. Ja. Ja, for det høres jo ut som... Det, er, det må jo være tilfellig, for det er jo ingen mening at de skal samarbeide. Men jeg synes det er veldig gøy, da. At de bare plutselig vekker opp igjen livet fra det der enn to. De ja, så... det var... Jeg tror det var... Altså, jeg satt jo... Jeg husker ikke helt hvorfor jeg ikke så på i går, men jeg skulle bare sjekke hvor de var i streamen før jeg skulle sove, da. Skulle se 10 minutter på senga. Og da, liksom, da kom jeg midt i at det står... at det er to mennesker som står på scenen, og så står det Dead Island 2 bak. Da tenkte jeg bare... Ja. Er det 1. april i dag? Er det virkelig? Men hæ? Det er jo ikke 1. april i dag. De er utsatt. Nei, men... Du ender med overraskende når du tar og lurer noe når det ikke er 1. april. Ja. Jeg skjønner litt. Men det fikk også lanseringsdato. Jeg husker ikke den i hodet nå. Men den kommer ut i starten av neste år. Jeg tror det var februar neste år. Så... bare kjapt innspillet, Røystein. Jeg tror Ubisoft er 10. september. Kult. Det er ikke lenge til. Nei, det er jo faktisk ikke det. Ja. Ellers så har vi et spill som heter Wordsong, som er litt kult, fordi det er et sånn rollespill, eventyrgreie, open world ting. Men det første de startet med var liksom å vise hvem som jobber på det. Og det er liksom folk fra Fallout 3 og 4 og New Vegas og Skyrim og Dragon Age og The Outer Worlds. Det er liksom det er det de har samlet teamet sitt, tror jeg. Så det er jo tydeligvis folk som kan den sjangeren. Så jeg er litt spent på de viser en litt sånn kul trailer. Det var bare cinematic. Det så veldig pent ut. Ja. Men et nytt spill fra dem, det kan være spennende. Ellers så har jo norske Funcom... Norske Funcom har vist en trailer fra sitt nye MMO basert på Dune. Det skal være et... jeg vet ikke om dere har sett eller lest noe fra Dune under varsel. Nei, ingenting faktisk. Ja. Og så kanskje det spillet jeg var mest giret på i går, er et spill som heter Where Winds Meet. Og det er basically... Det ser ut som Ghost of Tsushima. Satt til Kina. Oi. Nice, det, nice. Jeg anbefaler å sjekke ut den traileren hvis dere ikke har gjort det allerede. Det spillet ser så sjukt pent ut. Nå har du solgt den hele greia, så jeg tror jeg må se hele. Dere må gi deg sjanse, siden du sier det er bra. Ja. Nei, men det var mye kult der, altså. Men ja, det ble streamet vel også, gjorde du ikke det? Jo, det tror jeg det gjør det. Da går jeg der og ser streamen. Ja. Men ja, Where Winds Meet... nei. Where Winds Meet, det ser sykt ut. Ellers, noe som jeg aldri trodde vi skulle få en oppfølger fra. For jeg har jo et veldig stort problem med min Borderlands. Jeg er ikke så veldig glad i Borderlands. Ja. Stemmer. Men, jeg fikk det kanskje si nå. Det eneste Borderlands-spillet jeg faktisk har likt, er jo Tales from the Borderlands. Men det er fantastisk. Tales of the Borderlands Returns, eller sånt. New Tales from the Borderlands, heter det. Så, Tales, men det er jo ikke Telltale som lager det. Nei, det er det ikke. Men, nei, så det virker som det her var litt mer gameplay-aktig, var det ikke det? Jeg er litt spent på det, men ja, det virker kult. Jeg håper det virker som en... Hva ble dette her vist på? Det var vist på GameStop-åpning i går. Det er jo stream hele uka, Mathias. Det er jo, i går var det opening night, og så er det i dag er det Future Game Show, i morgen er det Microsoft. Gamescom er vel, er ikke det jeg, for det er jo egentlig det, det er vel større enn E3 egentlig. Det er det største du får. E3 er for bransjen, altså journalister og sånt, mens Gamescom er for massen. Ja, i Tyskland, så det er ikke så langt unna hvis man har lyst til å ta besøk. Ja, det er ikke det. Men det er jo det med at når det er mest folk der også, er det jo ikke sånn, det er ikke den eneste dagen det er morsomst å dra det. Nei. Men ja, New Tales from the Borderlands,
I hvert fall virker det som at det veldig sånn... Det viste ikke noe særlig gameplay fra det, så jeg vet ikke helt hva det men det virker jo som at de, siden de tydeligvis markedsfører som et Tales from the Borderlands, at det mer den typen story-fokusert, som jeg liker. For jeg synes skyting... Det virker som det blanding av de to... Det virker som det liksom fortsetter litt storyen fra Tales from the Borderlands, men ja. Med gameplay fra vanlig Borderlands-spill, da. Det virker som det en sånn god blanding av de to. Jeg er spent på hva det blir, men jeg synes i hvert fall det så gøy ut, og jeg og det er rart, spent. Var det spillet et New Tales from the Borderlands? Ja. Ja, du kaller jo ikke spillet ditt for det hvis du ikke på en måte vil bli sammenlignet med Tales from the Borderlands, så det er jo tegn på at det, nei, det er også sikkert, må ha noe... Det er jo ikke, ja. Det er ikke liksom Borderlands 4, det er liksom Borderlands... altså det er Tales from the Borderlands 2 på en måte, det er jo liksom det jeg oppfølger til, så... Ja, absolutt. Jeg regner med at det er nærmere der. Absolutt, helt enig. Ja. Nei, ellers så kommer det Lord of the Fallen for en oppfølger som heter Lords of the Fallen. Såpass da. De har lagt til en S. Det var litt merkelig, synes jeg. Det blir sånn Diglett som blir til Dirk Trio der. Det kommer bare to ekstra kompiser, så... Men jeg synes også det er sånn... Hvor er det vi putter det? Ja, ok, dette skal være et oppfølger. Hvor putter vi det? Vi putter det midt i. Der putter vi på en ekstra S. Lords of the Fall. Sånn. Ja. Skal jeg være helt ærlig? Jeg trodde faktisk det forrige spillet het Lords of the Fall. Jeg også trodde det. Men jeg fant ut av det i går. På grunn av at plutselig kom jo oppfølgeren som heter Lords of the Fall. Men helt hadde ærlig, det vært litt rart om Lords of the Fall er en oppfølger til Lords of the Fall? Det hadde vært litt rart. Ja. Vet du hva? Jeg dobbeltsjekka. Begge to heter faktisk Lords of the Fallen. Ja, det gjør det. Så det jeg sa var litt rart, for det er det akkurat som det er, da. Det er veldig rart. Ja, det var jo enda rarere. Ja, og så vidt jeg skjønte, så er det ikke en remake, for det tok ikke ut som Lords of the Fallen i det hele tatt. Så kanskje det er en reboot? Nei. Noen spill som har fått... Det er flere spill, altså God of War. Det er flere spill som heter God of War, så nå er det flere spill som heter Lords of the Fallen også. Ja, men God of War har på en måte flere spill også. Foreløpig er alle Lords of the Fallen-spillene heter de Lords of the Fallen. Så det er på en måte... Det er som om alle Star Wars-spillene skulle bare hete Star Wars. Kanskje vi får Bloodborne snart også? Ja. Ja, kanskje folk har jo så store forhåpninger for Bloodborne 2, så vi bare får Bloodborne. Igjen. Det er ingenting med det første å gjøre. Det var i hvert fall de største tingene jeg synes da. Det var et par andre ting der også. Det var jo en av de der utviklerne av GTA. Skulle drive og mekke noe nytt åpen verdensspill. Ja, det var altså noe... Men ingen vet helt hva det spillet er. Men det er jo interessant. Og så var det da der... Det rollespill også. Det var et rollespill også. Jeg vet ikke hva du sa. Var det ikke rollespill? Da? Nei, ok. Hva skal jeg finne ut av det? Hva er det siste spillet jeg tenker på? Ja. Eller så kommer PS5 Pro-kontrolleren. Den viste det i går. Ja, det er helt riktig. Ja, men jeg er litt redd for hva den kommer til å koste. Jeg synes PS5-kontrollen allerede er dyr. Jeg har to av dem. Så jeg vet ikke om jeg trenger å se det, og i hvert fall ikke hvis den koster alt for mye. Ellers var det et annet spill jeg synes var litt gøy. Fordi, jeg vet ikke hvorfor jeg synes det er gøy, men det er litt sånn... De markedsførte så mye på at det var et spill som spillerne skulle utvikle på en måte. Og det synes jeg er litt gøy, for det virker som at... Eller sånn, de visste ikke helt hva det var. Det nye spillet, Lords of Fallen-spillet, det heter The. Lords of the Fallen. Åja, det er det som er forskjellen. Det er lagt inn det. Ja, men da gir det mening, folkens. Ja, det gir veldig mening, da. Ja. Så det første heter bare Lords of the Fallen, og nå heter det The Lords of the Fallen. Ok, greit. Ja, men... Oppfølger, det er åpent. Hvis du ser liksom logoen, Lord of the Fallen, Lords of the Fallen, og så ser du The Lords of the Fallen, så skjønner du hva som er. Absolutt. Hva er ellers? Nei, men
jeg synes fortsatt traileren så kul ut da, selv om navnet var litt rart. Det første Lords of the Fallen var ikke så veldig bra, men vi får håpe at oppfølgeren er bedre. Det spillet jeg tenkte på, Øystein, det er da Bethesda og altså tidligere ansatte Bethesda Obsidian, som lager et nytt rollspill som heter Wordsong. Ja, det nevnte jeg i sted. Det sa jeg. Ja, det nevnte jeg, ja, konge. Ja, ja, men var da var det jeg som ikke førte med. Ja, det var det spillet jeg nevnte. De startet jo fremkallelsen med å bare nevne at det var folk fra Fallout og Elder Scrolls og Dragon Quest og The Outer Worlds. Og det GTA-spillet jeg nevnte, det er da Everywhere. Åja, det er de som var det GTA-spillet. Gøy. Fordi det var Everywhere jeg tenkte på, som de markedsførte som et spill utviklerne kunne... at spillerne kunne utvikle selv. Ja. Så jeg vet ikke helt hva det blir. Nei, da var ikke det jo... Hver gang de på en måte markedsfører noe som at dere kan lage dette spillet, så lurer jeg liksom på hva er det de skal gjøre. Ja. Og forrige gang vi så det, var jo Beast Beyond Good and Evil 2. Ja. Ja, de også skulle jo la folk få lov til å lage ting. Det er Darlene 2, bekreftet 3. februar, en uke før Hogwarts Legacy. Ja, det var 3. februar. Jeg visste at det var februar en gang. Det nevnte jeg visst da, men jeg husker ikke dato. Og Sonic Frontier fikk også dato. Det skjedde også i går. Ja. Stemmer. Og det kommer vel, jeg tror det var dagen før God of War. Eller så var det var et par dager 8. før God of War. Jeg tror det kom 8. 8. Ja. Så det er litt gøy, for det kommer midt mellom Bayonetta 3 og God of War. Det gir jo mening at det kommer 8, for de fleste spiller kommer enten tirsdag eller fredag, mens God of War kommer onsdag eller annet grunn, så det gir mening. Ja. Men jeg synes det er litt morsomt at fordi jeg føler liksom at Sonic Frontier har på en måte reklamert seg veldig på at det skal være en multiplattformspill. Det kommer jo både på Switch, PlayStation, Xbox og PC. Ja. Men det kommer et par dager etter Bayonetta 3. Hadde alle Switch-folk, liksom. Og så kommer det et par dager før God of War. Sonic Frontier kommer til... Jeg synes synd på de, da. Jeg vet ikke helt om... Det er så... Jeg vet ikke helt hvem som på en måte velger Sonic Frontier foran God of War. På en måte. Nei, det kan du si. Det er kommet... Det er et par andre spill som har kommet også nå. Et spill som virker veldig interessant, det er der Curious to Golf. Blanding av roguelite og golfespill. Ja. Det er et golfespill som egentlig er noe roguelite. En ting jeg også kom på da vi snakket om i går. Goat Simulator 3 fikk endelig gameplay. Ja. Det gjorde det. Vi fikk en gameplay-trailer i går. Og det så jo bare ut som en mer kaos-versjon av første, selvfølgelig. Men det var jo gøy å se det. I action. Ja, selvfølgelig. Ja, men det er gøy. Og så må jeg nevne... Så det skjedde jo ganske mye på de to timene i går, da. Kan man si. Det kan vi gjøre noe. Men husker du det der... Husker du det band-spillet, det der... Et spill som har fått masse, fått 18 trailere, som heter VROFK, som følger et band. De er også ute nå. Det er også sånn Vision Novel-aktig spill, litt a la Life is Strange, liksom. Jeg ser på bilder at det husker jeg at jeg har sett. Ja, ikke sant? Det har jeg fått. Jeg har sett trailere på det sikkert 3 ganger, tipper jeg. Ja. Nei, men... Ja, men det er kunget. Gamescom opening, mye kult. Ja, da, så om, vi, på en måte, om det ikke kommer noe mer kult nå, så har vi fått en del kult da. Så det er bra det. Ja. Og så skal de jo ha masse i løpet av ukene. Skal vi se om jeg kan prøve å se om jeg finner en totalt liste. Ja, gamer er bra. Gamer har en fin om. Ja. Ja, her fant jeg en fra Gamer. De startet jo på før openingen. Det er litt rart de gjorde det før åpningen, men de startet med en Destiny 2 showcase. To timer før åpningen. Åpenbart, hallo. De viste også litt av den Destiny 2... Jeg har ikke sett showcasen, men de viste også en trailer til Destiny 2 sin nye utvidelse under Gamescom-åpning. Så vi
folk girer på det. Jeg vurderer å hoppe inn i Destiny 2 igjen snart. Og så var det da Gamescom-åpning i går. Og så er det Future Game Show akkurat nå. Sånn klokka 8 i dag. I morgen så er det... Ja, det er klokka 8. Ja. Da skal jeg sette på, ja. Ja. Så akkurat nå, altså i morgen er det Xbox. Og så er det Awesome Indies Showcase på fredag. Ja, det kan være på, det er så mye nytt å gå inn. Ja, selvfølgelig. Det er alltid gøy med Indies, da. Det er jo sant, da. Indiespillene har mye kult på Indie. Men jeg tenker sånn at ja. Det var jo så sykt med Indiespill som ble vist frem i sommer, så blir det på at det kommer sånn så mye nytt. Ja. Samtidig da, så er jo på en måte Indiestudier, det jo, kan jo være alt fra en kar til sånn 10 stykker, så det er jo mange som ja. Kan drive med Indiespill samtidig. Det er jo også så... et godt poeng at det kommer alltid nye Indiespill, det er helt sant. Ja. Jeg mener, et GTA-team kan jo lage 1000 Indiespill, liksom. Så det er jo... mye som kan være på vei. Fordi indie-spillene har større problemer å bli publisert alt på seg enn å bli utviklet for det er så mange. Men ja. Men jeg tror det var det. Yes, vi har enda en del igjen på programmet, men jeg har et litt forslag om at vi tar og bare deler episoden i to, som at det da med tid til en liten dopause hvis man trenger det, men det er liksom bare sånn... Så at man bare deler opp sånn som man har gjort litt tidligere i år. Rett og slett for at da er det mer spiselig podcastformat, siden nå er vi over 2 timer, så da er liksom det slipper med å stresse på slutten. Fordi slutten er jo like viktig som starten. Yes, og da kan vi jo rett og slett bare hoppe på denne her bittelille spalter som heter visdomsord. Der vi tar for oss et visdomsord for hver gang. Som oftest på engelsk, og det er jo kjempebra, fordi min engelsk er jo fantastic. Så da er det bare til å glede seg til elendig engelsk. In marriage, being right is less important than being supportive. Remember, happy wife equals happy life. Noen har vel hørt happy wife, happy life før, så... Men det er jo bare det her at det er ikke alltid viktig å være den som har rett, på en måte. Sett egoet litt til sides. Generelt, ikke bare ekteskap, men bare generelt, så blir du en bedre person. Og da er det bare til å si for nå hjertelig farvel fra Radio Nordre Media! Woho! Og så må jeg bare skru ned litt som at jeg slipper å blø ut ørene. Yeah. Jeg liker det. Nei, jeg liker liksom måten.